Det oppdager jeg. Jeg har satt mobilen på flymodus, men alarmen gikk. Den går selv i flymodus. Ja. Du kan ha flymodus med... Vil du ha headset forresten? Ja... Du kan ta en prøve. Jeg husker ikke hva vi hadde siste. Nei, jeg tror jeg var uten. Hva, det lydmessig? Jeg synes det digg. Hvis gjesten synes det udigg, så tar vi det av. Nei, det funker fint. Ja, nei, det var... Det min... hva heter det? Modus operandi nå er jo flymodus med... bredbånd eller wifi så det ingen innkommende samtaler så det bare kan du sitte og spille sjakk og få en de viktige tingene så det det min stil ja, nei, det, jeg tok på flymodus skulle etter han så plutselig ringte jeg en alarm for jeg skulle boke spinning for det jo januar Oi. Så jeg får plass på noe som helst på treningsstudio så nå har sånn alarm når bookingen åpner du trener på sats eller? Nei, jeg trener på noe som heter Aktiv 365 som sånn Bergensenter Det ligger rett bort i gata. Det er det som er nærmest. Så spinning, ja, det er din greie, eller? Men det er pyton, da. Det er det der du stimer ut. Spinning er helt grusomt. Ja, det ser ganske hardt ut. Men jeg har dårlige knær, så jeg kan ikke løpe. Ah. Så noe må jeg gjøre for å holde kondisen i gang. Ja. Sånn. Romaskin og sånt, da? Ja, det synes jeg enda verre. Men jeg sykler om sommeren, da. Ja. Jeg liker å sykle ute i fint vær. Ja. Så det er liksom litt sykkel som er... Jeg er ikke helt sånn... Jeg er ikke sånn loko-sykler. Du er ikke sånn full kit-wanker, liksom? Jeg er ikke på sykkel-twitter og har sånn GoPro. Men jeg liker å sykle ut om sommeren. Og da blir liksom spinning enkleste trening av vinteren. Altså, bare for å holde en eller annen minimumsform. Jeg husker at du trente på NRK-treninga, så var altså spinningen ved siden av styrkerommet. Det var et veldig lite treningsrom. Jeg husker det var så jævlig intenst. Altså, med spinningen, hele konseptuelle med spinningen, at det skal være jævlig stemning. Det er sånn crossfit, bare sittende. Og så AC/DC alle mulige soundtracks. Ja, kondisjonstrening har vært et mareritt helt siden jeg var 10 år. Jeg løp her ute, langs med sjøen her, da jeg spilte fotball i Stabæk i sin tid. Hvor høyt du kom da? Jeg var junior. Da var du det, ja. Jeg pleier å si at jeg var akkurat ikke god nok. Og så jeg var akkurat langt unna god nok til at jeg heldigvis ikke kastet bort alt for mye liksom, ung voksentid på å spille fotball. Sweet spot. Så, men nei, det var gøy å være i Stabæk. Jeg begynte jo i Stabæk, det var sånn andre divisjon, så var jeg med liksom, i junioravdelingen til det kom med Eliteserien. Så det var mye trøkk rundt Stabæk den gangen. Ingebrig Sten Jensen og de store divisjonene. I og med at vi sitter i Telenor Arena, liksom. Blue Dream Arena, tror jeg Ingebrig Sten Jensen kalte den. Det var veldig gøy, ja. Det var en morsom periode, liksom, på 90-tallet å være med i Stabæk-eventyret. Ah, fy faen, det var optimisme. Og 2000-tallet også var det jo ganske mye optimisme da, da de vant ligaen og hele pakka. Ja. Og at den blå drømmen her ute, det er jo helt sinnssykt Telenor Arena at det er her vi sitter her nå. Er, altså opphavet til det her arenaen. Alle tror det her er en konsertarena nå, men glemmer jo at det faktisk skulle være en fotballarena. Ja, jeg husker første gang jeg kom inn her og skulle se fotballkamp, så synes jeg det lukta sånn gymsal. Det var alltid sånn sur svettelukt i hele lokalet. Ja, men det var kalt gymsalen, tror jeg. Ja, jeg tror det. Jeg skulle bort og se på match i gymsal, og det var jo ingenting annet her ute. Det var bare jorde og noen gamle hangarer og Stabæk-matcher. Jeg tror det innså fort at det var det tabbe, da. Ja, jeg fikk all den følelsen. Jeg har vært en del på idrettsarrangementer i USA. Mm. Når det er på de innarenaene, domene der borte, liksom. Ja. Svære taket. Det er jo fantastiske arenaer. Liksom. Mm. De koster jo bøttevis av milliarder. Du fikk ikke hele den følelsen her inne, den sånn fotballkamp. Det er ikke akkurat sånn dome-feeling når du kjører inn snareveien inn til Fornebu her, med, skal vi si, Norges versjon av Palmer midt, i sånn midtrabatten der, så jeg kommer til vår arena opp, så er det sånn, jeg får ikke den dome-feelingen. Det er ikke akkurat, de har ikke akkurat påkastet det med en kuppel og liksom gjør det sånn, gjør det veldig sånn stemnings... Det ser jo ut som et sånn stort varehus. Ja. Det er jo basically det dette her er, et varehus, og med noen kontorer på siden her, hvor jeg sitter, som er ganske billig leie. Ja, nei, det skulle bli liksom Stabæk i Europa, Norges ledende fotballklubb. Og, ja, det var gøy med visjonen, da. Ja, det er en del at du har vært en del av det greia. Jeg husker Stabæk, de tok jo bare å kapre alle de beste juniorspillerne til... Jeg spilte på Bærum. Ja, ja, ja. Så de tok jo bare å sopte opp liksom alle andre av meg, da. opp liksom talentene der, bare inn i Stabæk-rekka. Så det var sånn, de var liksom, det var sånn rivalisering der. Så Bærum kom seg liksom aldri helt opp. Det er blitt jævlig fint her ute på Kadettangen. Ja, ja.
Nej, jag husker det för när jag började vi var i Stabæk så var liksom Bærum det var toppklubben lokalt. Mm. Och så gick vi liksom förbi det ganska kjapt da, när Stabæk kom upp i liksom första division. Asker gikk förbi också. Da det dårlige tider altså. Ja, det rakna for Bærum, gamle gode junior interkretslaget til Bærum som liksom var blant de beste på hele Østlandet og som bare forsvant alt til Stabæk. Det var akkurat i min tid. Men når vi inne på Bærum da, så det jo er det sånn at Asker og Bærum de deler, vi skal snakke om politi i dag og det eneste gangen jeg har egentlig hatt noe særlig med Bærums politi, to ganger. Det er selvfølgelig når vi var på West Point, det legendariske utstedet på Sandvika Storsenter som ble erstattet med Klaas Olsson akkurat i tide, når vi hadde fått festet fra oss der. Var du der, eller? Ja, der har jeg vært. Ja, fy faen, det har vært episk. Du vet, du hadde Tiesto slo igjennom der et eller annet sånt. Så det var DJ der. Det visste jeg faktisk ikke. Og DJ der i 97-98 et eller annet sånt. Så det er mye kulturhistorie i Sandvika. Men da husker jeg fikk kveldtak av politifolk utenfor. Det er det eneste møte jeg har hatt med politiet i Bærum. Og jeg mistet lappen borti Sandviksveien. Ja. Det er mine møter med politiet. Det er ikke bare hyggelig. Ja, men det tenker sånn, det er en sånn rar ting med følelsen av politiet, at hvis jeg ser politiet, så blir jeg med en gang litt redd. Jeg blir så bekymret, hva skal de ta meg på nå? De skal komme og ta meg for et eller annet. Det er ikke beskyttelsefølelse. Hvor skjedde det liksom? Fordi det er ofte det jeg tenker, at når du er barn, så er politiet heltene. Mm. Altså sånn, kommer de i barnehagen, så er alle bare, politiet, og politiet er her. Altså, noen sier liksom, Martinusen, du er jo politihater. Nei, altså, jeg er ikke det, altså. Defund the police-type? Ja, altså. Det er du forslengt. Det kan vi ikke heller liksom snakke om hvilke oppgaver politiet bør ha, men altså, politiet er en helt essensiell samfunnsfunksjon. Mm. Men det jeg ønsker meg er at politiet kan stole på. Så, ja. Politifolk er litt som er de heltene du hadde i barnehagen. De som er the good guys, og som du kan ringe til når du trenger hjelp, eller du blir utsatt for noe. Ja. Ta kontakt med politiet. Ja. Så egentlig, noe av mitt engasjement er jo liksom sånn, tenk liksom, hvis vi hadde hatt en sånn ideelt politi, hvor bra det hadde vært. Mm. Og så skjønner jeg jo at liksom, politiet har mange krevende oppgaver, møter folk i kriser, og vi er jo en verden i endring, liksom, fra at politiet har vært litt sånn tøft og harde og som straff og prevensjon. Mm. Og det er verden endrer seg til at vi skal være litt mer, en trend er jo nå at man skal være litt mykere, man må ta bedre vare på folk, og så tar det tid å endre kultur da. Mm. Men jeg synes jo, siden at jeg som er jurist, og som kjenner ganske mange ok folk i politiet, jeg har masse folk jeg studerte med som jobber i politiet, eller har jobbet i politiet, mye folk jeg synes er bra, men likevel så hadde jeg da en regel da ungene mine var yngre, for nå har jeg fått voksne barn etter hvert. Ja. Men jeg sa at liksom, hvis politiet dukker opp, så skal dere si at dere ikke skal snakke med, at dere ikke har lov til å snakke med politiet uten verget i stedet. Det var min grunnregel for mine barn. For da, jo lenger jeg har vært som jurist, jo mer jeg har sett, jo mer jeg forstår om politiet, hvordan det opererer, jo mindre tillit har jeg fått det. Så det har gått virkelig sånn gal retning, så jeg sa til ungene mine, jeg vil ikke at dere skal snakke med politiet uten at jeg er med. Fordi jeg stoler ikke på at de vil dere vel. Så hva ligger i hypotesen der? Hva de kan skje, hvor du kan utnytte barna eller, for å få tilgang til deg? Eller hva er det som er bekymringen der? Jeg tenker mer at hvis politiet har truffet på mine barn, 15-16 år gamle, så stoler jeg ikke på at de på en måte behandler det skikkelig, at de ikke prøver å lure dem til å havne i en annen type felle, eller innrømme noe de har gjort, eller at det sånn, få noe på det, da. Akkurat. Og det tenker jeg liksom er sånn, jeg har havnet etter mange år, men sånn stadig mer, jeg har blitt mer interessert i politiet underveis. Det er sånn, jeg får jo ofte den, jeg vet ikke, da jeg var her sist, tror jeg nevnte, men jeg er ikke helt sikker, men han medisinske fagsjefen i Bergen kommune kalte meg, altså, han er finansjuristen. Mm. Ofte så får jeg, altså, når jeg blir spurt om ting, så får jeg sånne kommentarer om at, ja, men du driver jo med formuerett. Sånn. Hvordan kan du si noe om politiet, liksom misbruke justprofessortittelen din? Mm. Men det som er veldig fint da, med å jobbe i akademiet, er at du kan faglig reorientere deg litt. En av Norges mest kjente strafferettsprofessorer, Alf Petter Høgberg i Oslo, har doktorgraden sin i kontraktsrett. Mm. Og driver med strafferett. Ja. Jeg har litt sånn, holdt på med jus veldig lenge, og driver fortsatt. Altså, bare en uke siden jeg fikk
Nej, det var ikke en uke siden engang. Det var på forrige fredag så hadde vi boklansering, fikk en bok i hånda om sånn panterett i Europa. Finansiering av boliglån og hele greia. Det det sånn, det, når jeg nerder seg, det jeg driver med. Men jeg har drevet mer og mer med politi, fordi jeg har en sånn, vond følelse av at norsk politi er selvfølgelig litt sånn av de beste i verden. Alle er enige om det. Men det er så mye mer vi kunne gjort. Det litt sånn i kriminalomsorgen og det. Ja, ja, okay, norske kriminalomsorgen veldig bra sånn, i internasjonal sammenheng. Men det litt sånn blant de blinde er den enøyde konge. Det ikke så ræva som det andre steder. Men det så mye som kunne vært bedre. Og derfor har jeg jo etter hvert sånn, jobbet mer. Altså, jeg har skrevet og publisert liksom, vitenskapelig altså, om politiet. Spesielt narkotikahund har jeg interessert meg mye for. Så jeg endte med å skrive en lang sak om narkotikahunder. Sett på forskning på hvordan de utdanner disse hundene og feilkilder. Og... Så jeg holdt på med ganske mye etter hvert. Og det en sånn vond følelse at jo mer jeg lærer om norsk politikk, jo mindre tillit får jeg til det, sånn, i det store og det hele, på at det fungerer sånn som det skal, og at de er på vei i riktig retning. Da. Mm. Eller, jeg tenker nok at norsk politi er på vei i riktig retning, men det går veldig sakte. Det er frustrerende hvor lang tid det tar å gå fra litt sånn, da vi vokste opp, amerikansk politi på TV, liksom, og den der harde, tøffe... Rambo-politimann er det å ta litt hardt i. Det er nok ikke så mange av de i Norge heller. Men de som er liksom, de som får den boosten av å utøve makt. Mm. Og det sånn, jeg holdt på mye med ruspolitikk, og så ser vi på her nattpatrullen-episodene på Max fra sånn 2015. Det er ikke så lenge siden. Og det sånn, det sånn holdning om at ja, okay, her er folk som har et rusproblem, så de kan vi plage. Mm. Og vi bare stopper dem på gata. Ja, han der er en kjenning. Sånn. Han stopper vi, så sjekker vi lommen hans, og så plager vi dem til de innrømmer et eller annet om at ja, nei, jeg har nok røyka litt hasj. Sånn, skikkelig sånn her... Intimiderende? Ja, det er maktmisbruk, liksom. Og jeg som jurist vet at dette er ikke lov, for skal du ransake noen, så må du ha skjellig grunn til mistanke. At du vet at noen har et rusproblem, og går på gata og ser litt sliten ut, det er liksom ikke nok til å begynne å plukke i lommene og spørre hva de har, om de har røykt noe, og... Så opp med noen sånne fingre, og så se på den, følg fingeren, og følg lyset. Sånn her da, tegn- og symptomertest, som de kaller det. Og det også krever jo egentlig, så når du skal be folk gjøre en eller annen test, så krever det også et sånn rettsgrunnlag. Du kan ikke bare gjøre det på gata, og stoppe folk og si at du, jeg skal ta en test på deg. For alle sånne inngrep må ha et eller annet lovlig grunnlag. Ja, det er litt utgangspunkt for denne episoden her også, at det er... Nå blir du litt førende for hva du også interesserer deg for. Vi snakker om potter, kjenner du til hvordan de har organisert og den type ting. Vi kommer til å holde oss litt unna det, med mer de interessefeltene du har rundt politiet. Litt snasen innsideinformasjon blir det lokket med her også, kanskje. Vi får se. Men det med utgangspunktet her er jo også min egen interesse for hvor lite jeg vet om norsk politi. Altså, lå i sengen i går og tenkte sånn, jeg vet jo ganske... Selvfølgelig ikke presist å se på amerikanske tv-serier og vite hvordan amerikansk politi er, men du har i hvert fall en feeling av både dokumentarer og ganske mye kulturelt innhold for å si at du har kjennskap til hvordan politiet har fungert på alt fra 70-tallet opp til 2000-tallet i USA. Men norske politi er sånn, hvordan fungerer det? Hvor effektivt er det? Hva er reglene? Hva kan egentlig politifolk gjøre i Norge? Altså, jeg tror hvis du har spurt mediemann på gata, så sånn typ, hva er det som er lov til å gjøre i USA? Da må du ha en ransakelsesordre for å komme inn der. Jeg tror ikke du har sagt veldig mye sånn ting som er ganske nærme sannheten, men når det kommer til norske forhold, så er det sånn, nei, det vet jeg faktisk ikke. Det er ikke så godt å si. Så det er liksom det spennende med episoden, jeg synes, for eksempel, hvordan... Din erfaring som jurist, vi blir liksom fra et jusperspektiv der da, inn mot norsk politi, dine erfaringer og dine tanker og teorier og kanskje forslag til hvordan dette systemet er og kan bli. Så jeg synes det er spennende å lære litt. Burde kanskje også selvfølgelig, for å ha vært litt proff, tatt noe fra det motsatte hold også til politiet til å snakke om det selv, men det kan vi jo selvfølgelig gå ned den veien der senere. Men ja, skal vi bare begynne altså, som jurist da, hvordan forholder du deg til politiet og sånt da? Jeg bare sier at jeg skal prøve å være nyansert. Du var jo ganske nyansert. Altså, får du kritikk for at du ikke er nyansert? Ja, noen ganger på politi, men det er litt sånn, jeg tenker noen ganger at politiet er makt. Politiet er faktisk statens voldsmonopol. Ja. Så det er noen ganger jeg sier liksom at
sånn, ja, her får vi utgangspunktet, liksom si at dette ser ikke bra ut. Og så får det være politiet som får forklare at nei, da, men vi hadde sånn og det var slik, og så får de heller gå ut og fortelle hvorfor den, når jeg reagerer på noe, for eksempel, at hvorfor de mener at de hadde et grunnlag for å gjøre det sånn som de gjorde det likevel. Altså, jeg tenker at noen sier liksom, ja, men du kan ikke vite akkurat hva som skjedde, og du har ikke alle detaljene, så sier jeg nei. Men dette ser ikke bra ut. Nei. Altså, hele politiet, fortell oss detaljene, og hvorfor det likevel var innenfor. Så noen ganger så tar jeg et kritisk utgangspunkt, for jeg sier at ja, her må vi få en forklaring, ellers så holder det ikke. Det er litt sånn, vi tar den aller nyeste gode eksempel på det. Nå hadde vi jo, nå nettopp, så ble jo Sian nektet å brenne Koran utenfor den tyrkiske ambassaden. Ja. Det er egentlig et veldig bra, et godt inngang på det vi snakker om just da. Fordi å brenne Koran er jo helt grunnleggende ytringsfrihetsspørsmål. Mm. Og mange mener at det er ikke så veldig hensiktsmessig, og det krenker mange mennesker, og mange blir sinte, så vil jo noen av, for eksempel meg, også, mene at da er det kanskje ekstra viktig. Altså blasfemi har en helt ekstremt sentral posisjon i å begrense religiøse sin makt. Altså bare ta kirken sin enorme makt og enorme overgrep liksom, fra i over 2000 år. Life of Brian som ble forbudt. Mm. Vi kan godt debattere liksom, om det å brenne Koranen er en unødvendig provokasjon. Men noen ganger tenker jeg sånn, nei, religiøse bør egentlig provosere så mye at de på et eller annet tidspunkt bare tenker at ja, ja, de får bare holde på med dette. Jeg har noe min religion, og vi i vårt samfunn respekterer våre religiøse symboler, men at man på et eller annet tidspunkt greier å på en måte bli provosert nok til at man ikke orker å drive terror mot folk som brenner de religiøse symbolene dine. Men i hvert fall, altså, Sian er jo en organisasjon som de færreste av oss har noe til særlig til års for. Men nå har de jo lenge fått lov til å holde disse demonstrasjonene sine, og brenne Koranen, og komme med dels hatefulle ytringer som de har blitt straffet for i etterkant. Men grunnloven forbyr jo absolutt i Norge forhåndssensur. Så du får lov til å si ting først, og så kan du i verste fall risikere straff hvis du krenker, liksom, hvis du går over grensen for ytringsfriheten tillater. Det vi har gjort lenger, vi har hatt alle disse Sian-demonstrasjonene, og så nå plutselig, utenfor den tyrkiske ambassaden, så sier politiet nei. Mm. Og det er sånn, da satt jeg og tenkte, men i alle dager, liksom, hva har dere endret på nå? Og så sier de, ja, nei, det var sikkerhetssituasjonen, og det er litt sånn, ja, de kan beskytte Sian alle andre steder, men ikke utenfor den tyrkiske ambassaden, og akkurat på et tidspunkt hvor det å brenne Koran utenfor den tyrkiske ambassaden har en storpolitisk side, fordi dette gjorde man jo i Sverige, og så har Finland brukt en sånn der luguber hjemmel. Jeg er ikke så god på finsk rett, men Finland er jo bundet av den europeiske menneskerettskonvensjonen, men Finland har da nektet å brenne Koranen. Og så kommer Norge også og nekter noen å brenne Koranen utenfor den tyrkiske ambassaden, i et tidspunkt hvor Sverige har sagt at vi kan ikke nekte folk å brenne Koraner, for det er dekket av ytringsfriheten. Mm. Så sitter vi her nå av nabolandene, og en måte henger Sverige ut i tørk i en periode hvor Tyrkia skal blokkere NATO-medlemskapet. Altså det har enorme globale implikasjoner. Og så sitter da norsk politi og sier at nei, dere får ikke lov. Og da tenker jeg sånn, ja, det er åpenbart liksom, lovstrid, du kan ikke bare gjøre det. Med mindre, liksom, det er veldig, veldig, veldig spesifikk trusselinformasjon knyttet til, altså sånn, la oss si at noen av oss planlagt et stort terrorangrep akkurat der da, fordi... Men det er litt sånn de sa under Pride også, at de sa, vi kan ikke beskytte dere. De nektet ikke folk, de straffet jo ikke de folka som likevel møtte på Rådhusplassen og holdt Pride-arrangement. Mm. Og da er mitt utgangspunkt, da jeg sier at det sånn, dette ser ikke bra ut, dette er brudd på grunnloven, vi må få en ordentlig begrunnelse, og så viser det seg jo sannsynligvis da, at det finnes ingen ordentlig sikkerhetsmessig bekymring knyttet til akkurat dette arrangementet. Det har bare vært et sånn storpolitiske implikasjoner, statsministerens kontor har blitt varslet, altså dette går helt opp til toppen, og så har man hindret en sånn grunnleggende ytringsfrihetsaksjon, da tenker jeg sånn, det er et politi som er litt på ville veier da, fra en juridisk synsvinkel. Men er det ikke et veldig sånt hva ordet jeg skal bruke etterpå, altså det er jo veldig geografisk begrenset til, altså de nekter vel ikke Sian å gjøre det annet enn innenfor denne lille radiusen her, for de mener at det kan skape såpass mye
social uro da, at det vil ikke ta sjanse på. Ikke det en decent vurdering sånn, med tanke på at det er jo ikke en nekt annet enn at akkurat her så sier vi nei, for det er vår vurdering ikke er klokt. Men akkurat foran den tyrkiske ambassaden i den geopolitiske situasjonen vi nå, er jo et veldig sentralt sted å ytre seg. Det er litt sånn, du skulle nekte folk å protestere foran den amerikanske ambassaden, fordi man har sagt at ja, men amerikanerne blir litt sure, de liker det ikke, så dere kan få lov til å demonstrere på Aker Brygge. Det blir ikke det samme. Mm. Hvis vi demonstrerer utenfor en ambassade for å markere deg, så tenker jeg at du kan ikke bare si at nei, dere får demonstrere på Eidsvolls plass i stedet. Det blir ikke det samme, og utgangspunktet tenker jeg at man har ytringsfrihet, og man har den overalt. Sant? Det er ikke sånn at man bare kan si at det passer ikke så godt at du ytrer deg akkurat her, så du får ytre deg et annet sted. Altså så lenge du har det i offentlige rom, så kan du demonstrere hvor som helst? Ja, sånn i utgangspunktet. Og så finnes det jo, så finnes det noen ramme at man skal ivareta sikkerhet, og kanskje hvis det er store arrangementer med veldig mange mennesker, og noe som kan provosere, der du kan få motdemonstrasjoner. Altså politiet har jo ansvar for sikkerhet for veldig mye. Sånn at det finnes en del klare rammer for at man kan nok, på en måte, spesielt store demonstrasjoner, så kan det kreve en del. Altså politiet setter ned vilkår og sier at vi må gjøre sånn, og vi må gjøre sånn. Mm. Og dere får ikke lov til å ha en motdemonstrasjon rett ved siden av, for det vet vi av erfaring at det kommer til å bli bråk. Det er en del sånne vanlige rammer som man kan sette for en demonstrasjon, men å nekte noen å ytre seg utenfor den tyrkiske ambassaden, der Tyrkia, på en måte, åpenbart er et mål for ytringen. Mm. Da tenker jeg, da må man ha veldig, veldig gode grunner. Fordi det blir ikke det samme å demonstrere mot Tyrkia på Aker Brygge, som det er utenfor den tyrkiske ambassaden. Mm. Og det virker jo litt sånn, som om, ja nei, dere bare får aldri lov til å demonstrere utenfor den tyrkiske ambassaden. Og da er man egentlig nektet muligheten til å få en sånn direkte ytring overfor de tyrkiske myndighetene sine representanter i Oslo og Norge. Og det tenker jeg, jeg har ikke sett noen ting fra politiet som ligner på en akseptabel begrunnelse, og da er jeg ofte litt sånn at da får vi si at dette er grunnlovsstridig, ulovlig, uakseptabelt, og så får politiet eventuelt komme på bordet med noe bedre. Mm. Ja, det er åpenbart storpolitikk i det her, at den som kommer fra toppen, men altså, kunne politiet internt sagt sånn at vi nekter å gå ut med og si nei til dette, med mindre det er at vi sier at vi har blitt overstyrt, at det kommer fra de som styrer politien. Da. Altså, ville det vært mer redelig, eller ville det bare skapt, ville politikerne da liksom, noen må jo ta kostnaden her for å si at dette skal ikke skje, fordi dette er større enn en vanlig demonstrasjon på Spikerskipa. Altså, til syvende og sist så er dette justisministerens ansvar. Altså, denne delen av politiet, forvaltningsmessig delen av politiet, er underlagt justisdepartementet. Og, så dette er Emilie Mehl, til syvende og sist sitter med ansvaret for den beslutningen. Mm. Og da tenker jeg, enten så har noen tabba seg ut på et lavere nivå, da burde justisministeren grept inn og sagt at den demonstrasjonen, den kan dere ikke stanse. Mm. Eller så har hun godkjent det. Så enten eller, dette er... Jeg tenker til syvende og sist er dette Mehls ansvar, og hun har gode jurister i justisdepartementet, så det er litt sånn at ingen reagerte på dette på et eller annet nivå, det er rart. Og i hvert fall når vi vet at det har vært varslet helt opp til statsministerens kontor, så tenker jeg at det er Mehls ansvar, da. Så mye annet problem med politiet om dagen. Ja, så kunne du burde pressen gå i stedet for... burde pressen bare gå rett til justisministeren og greve til å få et svar, da, eller? Jeg synes det hadde vært et naturlig sted å spørre, ja. Men så får vi, ja. Det er jo politiet sitt triks i veldig mange sånne sammenhenger, som sier at, ja, det var litt sånn med Pride også, at ja, vi har informasjon som vi ikke kan dele. Mm. Etterretningsinformasjon. Da har du på en måte trekker den der tromfkortet og sier at nei, vi kan ikke fortelle dere, men vi sitter på opplysninger som gjør at vi har ment at her er noen sikkerhetsmessige årsaker. Mm. Men det burde vært en sånn foreldres, eller sånn slags offentlighets... klausul klistret til en sånn uttalelse at innen da at det er et datostempel på at den informasjonen skal ut, så at det plikter litt å si det, at den informasjonen skal ut om x antall måneder, eller hvis det er helt supersensitivt prekært år da, så vil jo den beslutningen være, ok, det her er det noe reelt, så får vi se da med tider hva politiet faktisk mente og hvem som står bak det, men bare slenge det ut og ikke måtte begrunne det senere, det er jo ikke spesielt tillitsvekkende, så det hadde jo egentlig vært et bra triks, hadde ikke det?
Jo, samtidig som om 5 år så det ingen som bryr seg. Det litt sånn her og nå. Her og nå spørsmål, enten eller, så vi... Gleder deg ikke til den koronarapporten som kommer om 100 år, eller? Jo, men altså... Altså, koronarapportene kommer heldigvis ganske tett opp til korona. Altså, vi har jo koronakommisjonen. Ja, men hva som ble hemmeligstemplet fra 100 år, hva var det... Ja, da husker jeg ikke hva det var. Men poenget er at selv de koronarapportene, som ganske, de ganske kritiske, altså. Ja, det, ja, det blir jo en del skrevet i pressen når de kommer. Og sånn, som første koronakommisjonen, da var vi fortsatt midt i pandemien, så sier liksom at ja, grunnloven ble ikke fulgt. Mm. Grunnleggende rettigheter ble ikke respektert. Ja, det, så blir det en notis jeg viser. Det, liksom, det var i fjor. Ja. Det allerede er glemt. Ja, ikke sant. Den koronakommisjonen del 2 var litt sånn, ja, det står ganske mye der som er ganske kritisk, men det får ikke konsekvenser for noen. Nei. Så det er jo triks da, hvis du ønsker å få ting til å skje, så sier du bare, gir deg en begrunnelse som sier, nei, vi har noe sikkerhetsmessig hensyn her som vi har tatt, og vi kan ikke fortelle dere hvorfor, fordi det er hemmelig informasjon, og så må folk bare godta det. Og da er det sånn, når jeg da twitterer om at det er sånn, dette går ikke. Vi kan ikke, dette er grunnlovsbrudd, så sier folk, ja, du vet ikke hva politiet egentlig har tenkt. Så jeg, nei, men hvis du skal forby den demonstrasjonen utenfor den tyrkiske ambassaden, så må du ha veldig, veldig, veldig gode grunner. Og det er ingenting som tyder på at de har det, altså. Jeg tenker Vegard hadde gått inn på en sånn spørreundersøkelse bare, vil du at, krever du at politiet er mer åpen på disse, altså helt konkrete spørsmål, altså det vil aldri skje med en sånn hypotetisk spørreundersøkelse, som bare sånn, ok, det viser seg at 60-70% av befolkningen er helt pro, eller på at vi dette bør vi få vite, og dette bør vi kunne påvirke. Dette skal vi være med å bestemme hva som skal hemmelighetsholde ikke. Vi skjønner at noen som spionsensitive relaterte ting, det er ikke menig manns game eller interesse og helst ikke vite så mye om, men det er mye som foregår innriks i våre egne kommuner, våre egne byer, våre egne tettsteder, hvor vi virkelig vil vite hva politiet egentlig holder på med. Ja, nå kommer jeg litt til grensene for min naturlige kompetanse, jeg blir veldig synste, men jeg tenker liksom, hvis de virkelig mente at her har vi en konkret trussel mot det arrangementet, kunne man ikke sagt det? Altså sånn, ja, her har vi en konkret trussel. Mm. Jeg tenker at, ja... Er det mer sånn type, her kan det komme til å skje noe i og med at det skjedde noe i går? Ja, det er litt sånn, det er jo det. Det er de spørsmålene man sitter med, for eksempel etter disse Pride-avlysningene, som var veldig kontroversielle, og som føyer seg inn i, det kan vi snakke mye om i dag sikkert, litt sånn ytringsfrihet og politiets rolle i, som forsvarer demokratiet. Der har de mye på... gjort mye dårlig de siste årene. For jeg tenker liksom, jeg skjønner jo at de ikke kan gå ut med hva slags informasjon de hadde i forbindelse med, med det terrorangrepet. Men de sa liksom at vi har ikke kontroll på hele miljøet. Og så sier de vi kan ikke garantere sikkerheten, men politiet kan jo aldri garantere sikkerheten. En stor demonstrasjon, så spør du politiet egentlig, kan dere garantere sikkerhet? Selvfølgelig kan det ikke. Idiotisk uttalelse. Aldri garantere sikkerhet. Mm. Men de kan si at vi gjør vårt beste ut fra den informasjonen vi sitter med. Og så kan det da hende at noen ganger si at nå har vi liksom informasjon som gjør at her er det, dette bør dere virkelig ikke gjøre, fordi her kan det skje ting. Mm. Men du fikk jo inntrykk av under Pride at det var bare liksom, de ble litt engstelige, og følte ikke at de helt visste hvem var og hvor, og så bare... I realiteten så avlyser de, for det er jo ingen arrangør av et stort arrangement når politiet sier at dette bør dere ikke gjennomføre. Mm. Og vi kan ikke fortelle dere hvorfor, men vi sitter med informasjon som gjør at dette er farlig. Da avlyser man jo. Er det frykten for å gjøre gal beslutningen da, at det skal bli klistret til en etat eller ansvarlig, at hvis dette formodning skulle skje noe, og de har godkjent det, og at da ruller det noen hoder eller et kjempe. Altså nedsiden er så enorm at det er mye lettere å bare... lobbe litt for i systemet at skal vi bare droppe det, altså, er det egentlig verdt det, ikke sant? Kan vi ikke fokusere på tragedien og så videre, at det er mye lettere å jobbe for det motsatte enn å faktisk stå i det og ta konsekvensen av det for eventuelle feilvurderinger, eller rett og slett ting man ikke kan se kan komme da? Ja, men, altså, sånn, til konkret i Pride da, så tenker jeg at hvis politiet har sagt at vi stiller med det vi har av mannskap, vi har ikke liksom... Dette er jo en situasjon der vi åpenbart ikke kan være helt trygg på alt, men vi stiller med det vi har av mannskap. Vi gjør det vi kan for å beskytte demonstrasjonsfriheten, som jo er helt grunnleggende i et demokrati. Og man hadde jo rosetogene, ikke sant, etter 22. juli.
Og samme så hadde et massivt politioppbud og gjør ditt beste, sier vi kan aldri garantere 100% at det ikke finnes en eller annen der ute som har onde hensikter. Men det kan jo være på Pride neste år eller året etter. Så ja da, det nok en... Jeg tror at politiet, og da kommer vi nærmere oss egentlig hovedtemaet for i dag, politiet sitter i veldig mange settinger, tror jeg, og gjør beslutninger uten den tilstrekkelige respekten og kunnskapen om regelverket og de konstitusjonelle rammene. Jeg tror politiet har en alt for lav terskel for å tenke at ja, her kan vi forby noe, fordi det er en søknadsplikt, ikke sant? Eller fordi du må melde fra, så tenker du at ja, der ligger det innforstått, implicit at vi også kan si at nei, dette går ikke. Og som jo er helt feil, for utgangspunktet er at man skal melde fra om demonstrasjoner, for eksempel, for at politiet skal kunne gjøre det som er, på en måte, være forberedt og kunne gjøre det som er nødvendig for å ivareta ro, orden og sikkerhet. Men det betyr ikke at man kan nekte folk å demonstrere. Mm. Og helt generelt, det var jo noe vi hadde i forbindelse med velkjente Riksadvokaten sine nye retningslinjer for tvangsmiddelbruk i russaker, så var det en god del sånne undersøkelser med statsadvokatembetene, og politimesteren i Oslo, Beate Gangsås, skrev et brev til politidirektoratet, og sa at vi har nok i politiet hatt for lite fokus på en hjemmelspørsmål. Og det hopper vi en halv time tilbake. Jeg vet ikke om jeg holder på så lenge. Men, akkurat andre tur. Ja, men hvis jeg hopper tilbake i starten, så er jo at utgangspunktet, tror jeg, har vært litt sånn i norsk politi, akkurat som vi ser på amerikanske tv-serier, at politiet gjør det som er nødvendig for å opprettholde ro og orden, for å ivareta sikkerhet, og for å liksom, ta kriminelle. Mm. Og man har jo lenge, altså, vi har fortsatt den såkalte generalfullmakten, så det hadde vi liksom før da, sånn at politiet hadde en alminnelig fullmakt til å gjøre sånne ting, og så lovregulerte vi det i politiloven på et tidspunkt, og utgangspunktet, han drar opp her, sånn at politiloven paragraf 1, som er som, hovedrammen for politiets virksomhet, er at de skal gjennom forebyggende, håndhevende og hjelpende virksomhet være et ledd i samfunnets samlede innsats for å fremme og befeste borgernes rettssikkerhet, trygghet og alminnelig velferd for øvrig. Og det er egentlig en veldig fin beskrivelse av hva politiet skal gjøre, de er her for oss. Mm. Og så har de da en ganske vide rammer i paragraf 7, blant annet, for hva de kan gjøre. Men da primært da, for å ivareta ro, orden og sikkerhet, det er veldig vide fullmakter, mens i det øyeblikket du skal etterforske begått kriminalitet, da er vi inne i det vi jurister kaller straffeprosessen, og det er rettssikkerhet for den som er mistenkt, eller som skal utsettes for et eller annet etterforskningstiltak, kommer inn som et mye sterkere element. Og der tror jeg at politiet veldig lenge har tenkt at vi gjør det som er nødvendig, og det vi trenger å gjøre for å gjøre jobben vår. Og så har man da, som politimesteren da skrev i denne sammenhengen, ikke vært tilstrekkelig oppmerksom på at politiets virksomhet krever jo lovhjemler. Altså det er jo veldig ganske det vi kaller til konstitusjonell sedvane, men som vi har fått inn i grunnloven, at inngrep overfor borgerne i vårt liberale demokrati, det krever hjemlig lov. Staten kan ikke tvinge deg til noe som helst, med mindre de kan vise deg en lovhjemmel. Det er en måte grunnkravet for at de skal pålegge oss å gjøre noe, eller pålegge å avstå fra å gjøre noe. Og der har, tenker jeg, politiet veldig lenge ikke hatt en tilstrekkelig god opplæring og kultur for å si at ja, men hvis dere skal gjøre noe for enkeltpersoner, så må dere faktisk være bevisst på at det krever et hjemmelsgrunnlag. Og der tenker jeg norsk politi er i utvikling, og at det kommer seg, men at det har på en måte vært underkommunisert og ikke vært gitt nok fokus veldig lenge, og det gjør jo at vi havner i en situasjon, i hvert fall i dag, hvor veldig mange jurister, meg inkludert, har vært kritisk til en rekke ulike noen operasjoner og kulturer og praksiser i politiet, fordi de ikke har godt nok hjemmelsgrunnlag. Ja, bare ta liksom sånn, da er vi tilbake til sånn, bruk av narkotikahund, som jeg har brukt mye tid på, og kan liksom si at ja, ja, det har vel lederen av Norsk Narkotikapolitiforening sagt, nei, det er litt usikker på om det var Bresel eller noen annen, som sa det sånn, ja, men vi går jo politibetjenter, vi kan jo lukte og se og høre. Så det må jo hundene kunne gjøre. Sånn. Mm. Og det er et sånt interessant grunnlag. Politiet, hvor er deres alminnelige handlefrihet? Altså, du og jeg kan jo gå rundt på gata og observere. Og det kan politiet også gjøre. Så tenker man, ja, men hvis politiet over lang tid observerer en enkeltperson, kartlegger den vedkommende,
følger med på det, for de tenker at her er det et eller annet kriminellt, eller noe rart som foregår. Mm. Når er du da over en situasjon hvor du må ha et eller annet grunnlag da, for å drive spaning? Ja. Er du over i liksom sånn, du er, det finnes jo en grense for hvor mye du og jeg kan følge med på folk, og det er sånn stalking-bestemmelser. Mm. Er det straffbart hvis jeg går og sjekker deg for, følger deg for nøye opp? Ja, på et eller annet tidspunkt vil du havne i sånn plagsom, hensynsløs, skremmende adferd. Akkurat. Den klassiske liksom stalkingen. Mm. Sånn at kjæresten som følger med på alt ekskjæresten gjør, ja. Eller ekskjæresten som, ja. Eller for så vidt en kjæreste som er veldig kontrollerende, da kan du havne i straffbare forhold da. Akkurat. Men det er liksom sånn, så sier jeg at politiet, vi kan lufte hunden. Ja, ikke sant? Men det øyeblikket det begynner å gå og lukte på folk med hunden for å finne narkotika, da har jeg sagt at ja, da må folk stoppe, og du zoomer inn på dem, og du går direkte på dem og sjekker dem med et etterforskningsformål egentlig, og avdekker kriminalitet. Og da har i hvert fall Riksadvokaten allerede på 90-tallet sagt at det krever lovhjemmel. Og da må man ha liksom ransakingsgrunnlag. Sånn, det er noe med at politiet tror ikke jeg har vært nok bevisst på at ja, her, vi krever et hjemmelsgrunnlag. Vi må ha en forankring i loven for det vi driver med. Og det har de ikke gjort. Og der er nok liksom, kravene i Norge etter hvert mye strengere enn andre steder, og kanskje utvikler det seg i USA også, selv om jeg ser tv-serier hvor politiet stort sett foretar seg det de ønsker å gjøre. Men den andre forskjellen er at i USA så har de jo veldig mange saker knyttet til at politiet ikke følger reglene, fordi det fører til at bevis ikke blir ført. Ja, og da faller det bort. Ja, sånn at i USA så er det litt sånn at hvis du har drept noen, og så har politiet ved en ulovlig ransaking funnet drapsvåpenet, så blir hele beviset forkastet. Ja. Og det har vi i Norge tenkt at det er, liksom, det er dumt hvis en drapsmann, som alle skjønner er drapsmann, eller kvinne, og det er politisk korrekt, men 95% av innsatte i norske fengsel er menn. Mm. Men hvis en drapsmann går fri fordi politiet teknisk sett har gjort noe feil, sant? Det har i norsk tradisjon alltid vært ansett som en veldig dårlig regel. Som jurist er jeg langt på vei enig. Det er lite gunstig liksom, hvis folk som åpenbart er skyldige på grunn av en liten teknisk feil hos politiet går fri. Men det er en balanse på det da, opp mot at i Norge i dag så kan politiet nesten gjøre hva de vil. Mm. Og så blir beviset ført i retten, selv om det er ulovlig anskaffet. Jeg hadde vært nettopp oppe i Høyesterett i sånne små russaker, og si at ja, politiet det var en ulovlig ransaking. Alle domstoler, det er noen. Fortsatt er det en del sånn narkotikapolitiforening politifolk som sier at ja, Riksadvokaten endrer ting og Riksadvokaten sin lovtolkning er ikke riktig. Nå har den jo vært oppe i flere lagmannsrettssaker og alle har sagt at ja, dette var ulovlige ransakinger. Selv om det var før da Riksadvokaten sitt rundskriv som vi er nøye på å kalle en presisering. For det var jo sånn at det var Stortingets høring for rusreformen, så kom det jo klart frem at deler av politiet drev en ransakingspraksis som var i strid med det Riksadvokaten sa var reglene. Akkurat. Og så kom det en presisering, og så sier han at ja, men det ble skjerpt inn, og det var nye regler. Men det var Riksadvokaten sin tolkning av de eksisterende reglene. Og så er det selvfølgelig sånn at Riksadvokaten er øverste leddet i påtalemyndigheten, så han bestemmer hvordan disse reglene skal tolkes for de som er underlagt den i systemet. Skal vi ta det veldig kjapt for de som ikke kjenner til de forskjellige rollene og underliggende, altså påtalemyndighet, politi, hva skiller det? Kan vi ta en litt sånn lydkurs på det? Ja, det er veldig fint at du stopper meg, for vi har jo, altså politiet har jo to deler. Vi har sånn, påtalemyndigheten, etterforskningsseksjonen, og de som fører straffesaker. Og der er Riksadvokaten på toppen, og Riksadvokaten er uavhengig. Mm. Så politiet altså etterforsker noe, tar noen kriminelle, samler inn bevis, gir dette her til en gjeng da i påtalemyndigheten som bygger sak, ja. Og skal da prøve etter beste evne, eller etter bevisene de har, til å finne en god straff for det som har skjedd. Ja, altså, egentlig er politiet i etterforskningsfasen er jo en del av påtalemyndigheten. Det er på en måte etterforskning og oppklaring av kriminalitet, det er ett spor. Og så er det andre sporet som er med ordensvirksomheten, altså den som jeg snakket om før i dag, for eksempel å beskytte noen under en demonstrasjon.
ivareta, altså ha en knivaksjon for eksempel, fordi du mener at her det mye kniv, så det finnes en hjemmel for det i politiloven for å ha sånne knivaksjoner der det erfaringsmessig mye bruk av kniv. Mm. Og det på en måte ordensvirksomheten og den vanlige sånn, patrullevirksomheten, og den, det en del av politiet, det underlagt justisministeren om politisk kontroll. Og derfor å si at det justisministeren sitt ansvar når politiet da nekter noen å ha en demonstrasjon. Det ordensvirksomheten, det å forebygge kriminalitet, det å ivareta vår sikkerhet i det daglige, stanse, avverge lovbrudd som når de ser de, mens etterforskningsbiten, den ligger under påtale. Og da det jo sånn grunnleggende rettssikkerhetskrav egentlig, at de skal være uavhengig av det politiske. Nettopp fordi ikke, vi husker jo den gangen for eksempel Bergens ordfører Turude Drevland ble tiltalt for korrupsjon, så kunne man jo tenkes at hun hadde politiske venner høyt oppe som sa at den saken skal dere legge vekk. Mm. Så det regnes som en måte en viktig rettssikkerhetsfunksjon at påtalemyndigheten ikke er underlagt politisk instruksjon. Riktig. Så all etterforskning og i retteføring, altså når vi kommer inn for domstolene, ligger under riksadvokaten og er da sånn uavhengig. Der er riksadvokaten på toppen. Justisministeren kan ikke si til riksadvokaten at din tolkning av disse reglene er gal. Mm. Hvis justisministeren mener at riksadvokaten sin tolkning er gal, så må jeg egentlig lovendring til. Akkurat. Ja. Så ja, hvor absolutt er riksadvokatens ord? Nei, hvis han sier at denne praksisen skal vi følge i forvaltningen, så er det noen instruks, det er bindende. Det er akkurat som noen sitter på toppen av NAV og sier at denne praksisen skal vi følge. Og da følger alle i utgangspunktet den, helt til en domstol sier at den er feil. Og det kunne man jo fått hvis riksadvokaten hadde tolket disse reglene galt. Nå er ikke riksadvokaten sin tolkning så veldig kontroversielle juristmiljøer, men kontroversielle en del politimiljøer primært. Okay. Og noen jurister som har da tilknytning til Norsk Narkotikapolitiforening. Men nå har jo den vært oppe i domstolen en rekke ganger, og domstolen har sagt at riksadvokatens tolkning er riktig. Sånn at jeg tror det toget er godt for de som vil påberope seg at det riksadvokatens tolkning er alt for streng. Nå har vi hatt Borgarting og Hålogaland og altså flere lagmannsretter som har sagt at dette var riktig, og de sakene var fra før riksadvokaten har skjerpet inn, og domstolen har sagt at dette var en ulovlig ransaking. Vil du ta det veldig kjapt? For jeg tror kanskje vi snakker litt over hodet på menneskene. Noen her som ikke vet kanskje heller hva Norsk Narkotikapolitiforening er. Er det liksom noe som ligger under politiet, som en liten, noen stillinger der? Eller, og hva er denne konflikten, og hva er det som har vært oppe i rettssystemet med? Vi ser jo mye, men det er veldig forvirrende hva som er hva her. Jurister, politifolk, er det, og hva denne organisasjonen, eller foreningen, eller hva terminologien er. Ja, det er deilig at vi kan snakke litt om Norsk Narkotikapolitiforening, for det er jo en av de tingene jeg bryr meg mye om. Men det høres ut som politi, og det er jo problemet. Mm. Norsk Narkotikapolitiforening høres ut som at det er en del av politiet, men det er det ikke. Det er en privat organisasjon, som opprinnelig profilerte seg som en fagorganisasjon, kanskje primært, men som jo også er en politisk organisasjon, og som søker tilskudd som politisk organisasjon, og som jobber for en restriktiv, gammeldags, uvitenskapelig narkotikapolitikk. Veldig konservativ, altså så strengt som mulig. Men hva er formålet? Er det noen politifolk som har sett seg lei på hvordan politiet begrenser ressurser, og hvordan som sånn er ildsjeler i narkotikarbeidet fra sitt perspektiv ståsted, og så er det sånn, ok, hvis vi tar en forening, så får vi friere fullmakter til kvinner som driver lobbyvirksomhet, til å påvirke og så videre, og ha et forum hvor, for å samle disse ideene her. Jeg tror inspirasjonen kom fra at svenskene gjorde det først, okay. Men det handlet jo da om at narkotika var jo samfunnsonde nummer én på 80- og 90-tallet. Det var der samfunnet gikk over ende, det var der alt gikk i dass. Mm. Så man har egentlig hatt narkotika som øverste prioritet i politiet i en lang periode. Og så har man da hatt denne foreningen som sikkert dels har vært som en vanlig sånn, altså, de har hentet folk som jobbet mye med narkotika, som brydde seg mye om narkotika, til å da fortelle andre hvordan ting må være, hva som må gjøres. Og så har man samtidig brukt det som en politisk lobbyorganisasjon, hvor man sier at vi må ha større virkemidler,
her får vi ikke tatt folk fordi vi har disse og disse begrensningene, så dette må gjøres med. Altså, jeg tenker at det har vært ildsjeler som har ment at vi jobber med narkotika i daglig, vi ser narkotika om det, vi ser hvordan narkotikan spiser samfunnet, så vi trenger liksom flere virkemidler, og vi jobber politisk for at vi skal kunne løse det og få et narkotikafritt samfunn. Det er jo fortsatt den høyre. Svenske snakker fortsatt liksom om det narkotikafrie samfunnet, som altså, om det er en reell mulighet. Altså det er en nullvisjons, et nullvisjonsprosjekt. Det har i hvert fall vært det. Ja. Du hører fortsatt da, svenske politikere og politifolk snakke om det narkotikafrie samhället. Jeg er sånn prinsipielt mot alt som er nullvisjoner. så han, når mennesker og nullvisjoner, det er dårlig, det er lite gangbar mynt med tanke på vår historie og skal oppnå ting. Så vi er automatisk veldig skeptisk. Ja, men det har i hvert fall vært en visjon å redusere narkotikabruk mest mulig. Mm. Og da har man nok tenkt seg nok at det har vært også at det innebærer å redusere skaden av narkotikabruk. Mens en del av oss som er omtalt selv som rusreformister, da, sånn som jeg som ønsker en annen ruspolitikk, så er jo tanken at bruk i seg selv er noe en ting, og det er selvfølgelig skader av den mest altså rusbruk er skadelig. Vi drikker alkohol, det er en lovlig vare, og vi har masse reguleringer av alkoholbruk, fordi vi vet at det er farlig. Men det er ikke bra for oss å drikke alkohol, sånn rent helsemessig. Mm. Så vi sier at ja, sånn, med alkohol så kan vi liksom snakke om at ja, men det er positive sider med det også, ikke sant? Det skaper samhold og gode opplevelser. Og så tillater vi alkohol, selv om noen mennesker ikke håndterer alkohol og får problemer. Mm. Mens på andre rusmidler så er det liksom, det er bare dårlig, og all bruk er misbruk, og alt er farlig, og alt er... Men en del av oss mener at noe av det som er farligst med narkotika, da, hvis vi kaller det, fordi narkotika kommer fra gresk narkosis, det er stoffer som i store mengder kan legge deg narkose, og narkotika er så mye mer. Mm. Men det er de stoffene som havner på narkotikalisten, og som da er ulovlig narkotika. Med de stoffene så er det litt sånn at en del av den største faktoren for skader er jo nettopp at det er forbudt. At det er en kriminell omsetning, at man ikke vet hva man får. Det finnes ikke aldersgrenser, det finnes ikke kvalitetskontroll, og ofte så er det sånn at den straffen som folk får fordi de blir tatt, gjør livet deres mye verre. Og du kan tenke deg, ung familiefar som sliter litt med angst og søvnproblemer, røyker cannabis fordi han vil roe seg ned om kvelden og sove, så, får han da, så blir han tatt. Så en ting er noe forelegget, det er ikke alene, så blir han kanskje fratatt førekortet sitt, så mister han jobben, så får han barnevernet på døra, og så blir livet hans veldig mye vanskeligere, som jo fort kan ende med at han røyker mer cannabis, og så blir vondt bare verre. Mm. Det er litt den der spiralen, at straffskader, som er et viktig punkt for rusreformbevegelsen, at selve intervensjonen fra politiet er ofte mye mer skadelig enn det at man røyker seg en joint et par ganger i uka for å slappe av og ta angsten og få sove. Som de fleste, akkurat som alkohol, kan kontrollere. Det er ikke sånn at flesteparten av rusbrukerne har et misbruksmønster. Mm. Det er liksom mye av nullvisjonsfilosofien, da. Det er så mye annet. Altså, det kommer jo fra et godt sted, høres det for meg ut sånn at filosofien i stor grad er om vi kjører på den strengeste linja, på den hardeste tangenten som gjør at alle andre ting, altså alle middelvei, alle ting midten bare blir borte, at man kjører på det absolutt strengeste, så vil det da i det store og hele, i et makroperspektiv, så senker narkotikabruken mest mulig. Og det er kanskje ikke rett og rimelig i forhold til eller med tanke på folk som bruker cannabis, mildere ting som LSD, sopp og disse tingene her som har på et helt annet nivå enn heroin og kokain og så videre. Men likevel så er det den filosofien at, at kanskje det, liksom det store makroperspektivet, at hvis vi kan få ned den totale narkotika å få bruke i samfunnet, så er det en bra ting, og da blir det for kålet å gå inn i nyanser og småting, og at da er det bedre å holde på liksom det store, knallhardt, anti, for å få ned totalforbruket. Og det er jo også et forståelig filosofi da, for målet om at det skal være minst mulig narkotika i samfunnet. Altså, rus er et folkehelseproblem, og da først og fremst alkohol.
Og det, til viss grad er det mer et folkehelseproblem, og det er et ordensproblem, og et voldsproblem knyttet til alkohol. Så det er litt sånn, man sier at ja, vi vil redusere ulovlig rusbruk mest mulig, så sier at ja, da vil vi at folk skal drikke alkohol. Det påfører faktisk samfunnet større skader enn de fleste andre rusmidlene, hvis de hadde vært regulerte og omsatt på samme måte som alkohol. Og så kan noen da ha mål om det rusfrie samfunnet, men det høres jo for meg ut, det er jo livredd for det rusfrie samfunnet. Hvor mange da hadde vi alle vært ute her i tights og bare løpt rundt og prøvd å få den til å finne noe på en annen måte, hadde vi ikke det? Altså, det er bare, med en gang du forbyr ting, så kommer jo, vi snakket faktisk om det i en annen episode her med en jævla fet fyr, han vokalisten i Kak Motherfucka, at hvis de begynner en dag å forby kjøtt, rødt kjøtt, så kan du banne på at det kjøttet finner veien til tallerkener, på en eller annen måte. Altså det er sånn, så det er med rus, som det er med ting som folk vil ha, det finner veien, akkurat som alkoholforbudet i USA, ikke sant? Ting finner veien til de menneskene som vil ha det uansett, og da er det det kriminelle, liksom, det er det undergrunnsnettverk og alt mulig sånt, så det er sånn, og med tanke på hvor lang historie alkohol har i Vesten, den der sosiale og kulturelle komponenten det er i vår historie, bare sånn, hvor sentral den er i alt fra liksom, jobbsammenheng til kjærlighetsrelasjoner til kos og alt mulig, så det er sånn det, det tror jeg er en sånn der, jeg synes kanskje det er litt sånn å sammenligne de ikke liksom nyere rustyper, så man har jo ruset seg på sopp siden antikken og lenge før det, liksom, man har gått ut i skogen, men det er ikke at alkoholen har liksom en veldig sånn sentral plass i vår kultur, som gjør sånn, jeg synes det kanskje er litt sånn lite fruktbart å sammenligne kanskje sånn sopp og cannabis med alkohol, selv om for et juridisk ståsted så er det jo interessant liksom at alkoholen er jo det store slemme beiste som koster oss enormt med penger og som får folk til å gjøre de verste ting. Men kanskje man burde bare skilte de debattene fra hverandre da, uten å liksom gå i den sammenligningsfella. Ja, jeg tenker bare at ta meg personlig, for eksempel som er opptatt av helse. Nå har jeg jo passert 40, så jeg begynte å bli litt sånn panisk. Tenker sånn, ja, jeg bør helst drikke litt mindre alkohol, og så bør jeg helst ikke spise mye rødt kjøtt. Og så driver jeg med litt sånn periodisk fasting og andre ting, for jeg tenker at jeg lovner resultatet på det. Mm. Så sier altså staten til meg at hvis jeg vil ha meg en fest og ta noe, så må jeg ta alkohol, som er veldig, veldig farlig. Mm. Mens det er forbudt hvis jeg skulle gå ut i, ut i skogen og plukke en viltvoksende sopp i norsk fauna, som er helt, ja, helt ufarlig, er det ikke. Men det er, sånn, det er det minst farlige rusmidler du kan finne omtrent. Altså, det finnes ikke rusmidler som har snillere skadeprofil, tror jeg, enn fleinsopp. Det er så ulovlig. Mm. Det i seg selv er ganske vilt, spør du meg. At ja. Det finnes en sopp, så vi kan plukke rød fluesopp, fordi den har jo litt mer sånn dårligere rykte, den er litt skummel. Okay. Og der kan man bli skikkelig, skikkelig dårlig hvis man ikke behandler den på riktig måte. Jeg er ikke veldig god på den her sånn amanita, sånn etter rød fluesopp. Jeg vet ikke akkurat hvordan det skal være, men den kan vist tilberedes på en måte som gjør at du kan ruse deg på den, da. Ok. Men det er lov, fordi den er på en måte farlig nok til at folk flest holder seg unna. Mens fleinsoppen er på en måte såpass ufarlig og såpass mye brukt som rusmiddel, at den er, det er blitt forbudt å plukke den. Mm. Og den nå er sånn, i stedet for at folk kunne gjort det, så når vi et punkt hvor da du overlater det markedet til kriminelle. Ja. Og vi putter enorme midler i en global, rotten kriminell industri som påfører folk så mye lidelse og smerte og død. Og det har på en måte alltid vært mitt argument for en eller annen form for regulert omsetning, at det er enorme lidelser i det kriminelle markedet, og at det burde vi overta, og så burde vi regulere i hvert fall lettere, mindre skadelige rusmidler, selge de, ha aldersgrenser. Vi ser jo liksom på Canada nå, det har jo vært en debatt i Aftenposten mellom Willy Pedersen og Seraf og andre, og vi ser at det legges frem tall på Canada, som at det kriminelle markedet der på cannabis, det stuper. Litt flere voksne røyker litt mer, men det er sånn, det er sånn veldig sånn forbudsargument. Hvis du har en jevn økning over tid, og så fortsetter den jevne økningen etter en legalisering, for eksempel, så påstår man gjerne at legaliseringen har ført til en økning. Mm. Men den kurven har gjerne gått helt jevnt fra før, lenge før legalisering. Og da er spørsmålet, hadde du sannsynligvis hatt den økningen likevel? Ja. Det er en sånn jævlig sleip argumentasjonsteknikk. Når du har en jevn økning i bruk, så har du et legaliseringspunkt, og så fortsetter den sånn som den gjorde før, og så skylder du, ja, det er økt bruk blant voksne på legalisering. Mm. Men jeg tenker at selv om en legalisering skal føre til en viss økt bruk blant voksne mennesker,
så viser det seg at det jo jevnt over ikke problembruken, og det ikke misbruket øker det ikke. Og så viser det seg at unge, i mindre grad faktisk, røyker cannabis da, i Kanada etter legaliseringen. Mm. Og det kan enten skyldes at det ikke er så kult, altså det det man kaller forbudt frukteffekt på fagspråket, at det å gjøre noe som kriminelt, det tøft. Og for en del, særlig de du ikke ønsker, som skal ruse seg, så vil det være ekstra lokkende. Det å gjøre noe kriminelt og noe ulovlig, det skaper deg en identitet og en posisjon gjerne i en vennegjeng. Mm. Det kan ene være det. Det andre er at det kan være rett og slett vanskeligere å få tak i. Det sier man jo ofte en del steder med forbud, at det er lettere å få tak i hasj enn alkohol. Sånn at her ligger det veldig mye under, tenker jeg, hvor jeg mener i hvert fall personlig, ut fra de forskningsresultatene vi har i dag, at samfunnet vårt kunne blitt veldig mye bedre hvis vi hadde tatt det markedet ut av de kriminelle sine hender og regulert det. Men da mener man da spesifikke ting, ikke alt? Jeg ser ikke for meg heroin på Rema 1000, som jo er en gang... Du ser for deg cannabis på Rema 1000? Ja, altså, så lenge vi selger øl på Rema 1000, så tenker jeg at vi burde egentlig kunne selge cannabis på Rema 1000. Det er noen som sier liksom at ja, vi bør regulere det veldig strengt, og det er på vinmonopol og alt sånt, men alkohol er jo et ganske tungt rusmiddel, og det selger vi på butikken. Men altså, jeg er åpen for at vi er kanskje i en startfase måtte gjort det litt annerledes. Ja. Men jeg tror ikke nødvendigvis at vi skal ha cannabis på vinmonopol heller, fordi jeg tror kanskje ikke at når du handler vin, at du også skal få tilbud om cannabis. Eller, altså, vi tenker sånn at vi kunne kanskje etablert helt egne cannabisutsalg. Mm. Sånn som man har gjort andre steder i verden. Det blir veldig spennende å se hvordan Tyskland regulerer den og alle detaljene. Så en hybrid av apotek og vinmonopol da? Ja, men jeg ser for meg at hvis vi regulerer en del lettere rusmidler, da, så kanskje vi tar mye av markedet fra de kriminelle. Man så jo det en periode i England, dette stoffet som heter mefedron, kom på markedet, som er en sånn stimulant som kan minne litt om kokain og amfetamin. Det var lovlig, og det kom på markedet, så var det ganske mange som kjøpte det, og kokain og amfetaminbruken gikk ned. Og så ble det forbudt, og så gikk folk tilbake til kokain og amfetamin igjen, som er farligere rusmidler. Så det finnes nok et rom der for å kunne regulere fornuftig, på en måte som gjør at de mest skadelige rusmidlene ikke blir brukt av så mange, mens de litt lettere er tilgjengelige og lovlige og kan kjøpes over disk. Men dette er jo veldig, veldig store spørsmål, som vi vet foreløpig ganske lite om, men det er det jeg sier. Straff og forbud er på en måte den enkleste reguleringen. Det er bare forbudt, så overlater du markedet til kriminelle, og så er det politiet som må kontrollere det. Men hvis du først sier at vi skal legalisere, så finnes det faktisk et enormt spekter. Se bare på alkohollovgivningen, liksom. Hvor store forskjeller det er på Norge og USA. Så der, da må jo juristen inn og gjøre en jobb da, ja. Og finne en modell som fungerer. Og der har jeg ofte, sier jeg ofte at vi i Norden er ganske gode på å regulere rus, det har vi lang erfaring med, typisk sånn markedsføringsforbud. Mm. Jeg tror ikke at det skal være lov, jeg tenker at det er fornuftig at vi hadde tatt markedsføringsforbud for cannabis hvis vi hadde legalisert. Mm. Det har man jo ikke i USA. Så når noen sier liksom, ja, men i Colorado så går det jo ikke så bra. Da sier jeg, ja, nei, dels så har de jo fri markedsføring, så har de ikke så mye produktkontroll, for de er amerikanere. Så når du først legaliserer noe, så er det veldig liberalt. Mm. Og så er jo problemet at det er lov i noen delstater, og så er det ulovlig i andre. Så da får du selvfølgelig en industri som flytter produkter fra den ene delstaten til den andre, for det er ikke grensekontroll og toll og sjekk. Så da kan du selvfølgelig, det er jo veldig uheldige effekter av USA, at på måten det er legalisert i enkeltstater på. Og derfor er jo for eksempel Kanada et mye bedre og mer interessant eksempel for regulering. Og så blir det veldig spennende, nå får vi jo Tyskland, det er rett der nede. Mm. Noen som tuller med, ja, kunne vi hatt en sånn cannabis-sjappe som åpnet når Kielfergen passerte ferder? Tax-fri ja. Sånn internasjonal zone-cannabis. Ja. Jeg tenkte på, vil det da, hvis man legaliserer, vil det da kun være legaliserte produktene som er lov til å bruke? Eller vil det innebære at hvis jeg kjøper cannabis på svartebørs eller på av kriminelle, vil det fortsatt være kriminelt? Eller vil det være innenfor å bruke? Igjen så er det noe man kan regulere. Så du kan jo få en full avkriminalisering. Men i dag så vil det jo være... Ja, jeg kan ikke alle detaljene i alkoholloven, faktisk. Det er jo ulovlig å selge alkohol, smugler alkohol. Mm.
Jeg tror også at det ulovlig å kjøpe smugglersprit. Men jeg ikke 100% sikker på det. Men ikke ulovlig å drikke det? nei, altså sånn, der finnes det jo mange måter å gjøre det på. Mm. Og det litt sånn, som man da sier, hvordan skal vi fortelle unge at, rusmidler farlige hvis det ikke forbudt? Vel, vi har jo aldersgrense på alkohol. Mm. Det veldig tydelig, et veldig tydelig signal fra samfunnet på at dere under 18 ønsker vi ikke skal drikke alkohol. Vi mener at det en aldersgrense, dels fordi det vanskelig for dere unge å håndtere det, dere har ikke risikoforståelse, og kanskje kan det være mer skadelig for unge enn for voksne å drikke alkohol. Men det jo ikke sånn at vi straffer 16-åringer for å drikke. Og der ligger det jo alltid et valg. Altså, det det som fint når vi begynner å regulere, så kan vi velge, skal det være straffbart for en 16-åring å drikke alkohol? Nei, det en dårlig regel. Men vi skal ikke, det skal være straffbart å selge til under 18, men vi straffer ikke de 16-åringene som drikker, for jeg tenker at vi bruker andre virkemidler for å begrense rusbruken deres. Og det jo overførbart til cannabis, for eksempel. Også. Vi kunne sagt at ja, det er lite produktivt å straffe 16-åringer for å røyke hasj. Mm. Vi bør egentlig ha andre virkemidler og andre måter å prøve å begrense deres rusbruk på. En ting vi må ta før jeg glemmer det, det er at jeg diskuterte med en kompis. Altså på hvilket tidspunkt, må du bare tenke høyt her, men på hvilket tidspunkt er det at du og jeg går ut i skogen, finner dette fleinsopp i sted, da. Så plukker vi opp en fleinsopp og har den i hånda vår. På hvilket tidspunkt er det det blir kriminelt? I plukkeren? Mm. Ikke putter den i kurven, eller tar den med hjem, eller gjør noe med den? Altså, nå er det krav om forsett da, i strafferetten. Vi straffer det du gjør bevisst. Det er utgangspunktet. Det finnes sånn at du kan bli straffet uakt som drap, men normalt er at vi straffer bevisste handlinger, den kriminelle vilje. Mm. Sånn at hvis du ikke vet det er fleinsopp, så er det ikke straffbart å plukke den. Hvis du tar feil, så er det greit. Oi. Du bommer, du trodde du plukket en matsopp, du plukket en fleinsopp. Mm. Det er ikke straffbart. Men hvis du er ute og ser at der er fleinsopp, og så plukker du den, så er du altså, i det øyeblikket du har den i hånda, så er du i besittelse av et stoff på narkotikalisten. Mm. Og det er straffbart. Besitter narkotika er straffbart, og da har du soppen i hånda, det er straffbart. Ja, så enkelt som det. Ja. Okay. Så du kan selvfølgelig prøve å si at nei, jeg ante ikke, jeg visste ikke, men det er klart at hvis du har langt rulleblad, altså har du en stor, feit papirpose bare med fleinsopp, så skal du nok slite. Ok, men det var greit å vite til alle dere soppplokker her ute, da vet dere på hvilket tidspunkt, for det er sånn, sikkert ganske mye artige soppsamtaler rundt det der når det er kriminelt, når du hiver på vekta, eller opp i koppen, eller når det er system, eller... Det er allerede når du plukker det, og hvis vi er litt tilbake til politiet, så har det vært sånn at vi har sett at politiet, i hvert fall ute hos meg på Sotra, så sto det en notis i lokalavisen at politiet hadde rykket ut, fordi noen hadde ringt inn og sagt at det var noen som liksom plukket sopp på et kjent fleinsoppsted. Da har politiet rykt blålyst, da. Oi, gjør det, ja. Jeg tenker sånn, det er litt den gamle vitsen om at hvis du liksom har tyveri hjemme, så ringer politiet liksom sånn, nei, det er liksom noen i huset, og de stjeler ting. Så ja, vi har ikke tid. Ja, de røyker hasj, så kommer de. Ja, ikke sant. Så det er der, hvis vi skal, nå har vi snakket veldig mye om rusreform, og det kan vi gjerne gjøre, men hvis vi skal pense tilbake på politiet, så er det nettopp det, liksom, som er jo en av de virkelig, virkelig store bekymringene. Det er to hovedbekymringer. Når vi snakker om politiet og rusmidler, og Norsk Narkotika Politiforening og rolleblanding. Og det handler jo dels om at politiet har prioritert narkotika veldig høyt over i lang tid. Mm. Og så er det ganske lenge vært ganske klare signaler på at det skal de slutte med. Vi skal ikke løpe etter brukere og små doser. Men hvorfor har det vært en prioritet hos politiet? Jeg regner under drapssaker selvfølgelig, som vel er noe som antar er høyest prioritet, det er bare noe jeg antar. Men hvorfor, er det noe politiet finner ut selv? Er det noe i politisystemet? Er det noen over? Hvordan blir det en prioritet? Der er jo en sånn påtalemyndigheten, det er Riksadvokaten, som ofte har hatt ansvaret for disse prioritetskategoriene, men det er jo også der man tar politiske signaler. Det er litt sånn, alvorlig kriminalitet, hvor alvorlig kriminalitet er, det defineres jo litt ut fra strafferammer og hva Stortinget bestemmer. Sånn drapsak er jo maksimalstraff, så derfor vil drap være en viktig kategori.
Og så har vi da i dag sedelighetssaker, som jo har høy strafferamme, regnes som alvorlig, og regnes som alvorlig domstolene, og da må det også prioriteres høyt. Og der er det sånn at vi har lang tradisjon for i Norge at riksadvokaten har noen sånne prioriteringsskriv, som da, og man kan si at er demokratisk akseptert. Sant? Fordi Stortinget har kunnet gått inn og regulert ved lov hva politiet skulle prioritere, men der har man en rollefordeling, hvor man lar riksadvokaten si hva som er mest alvorlig prioritet, alvorlig kriminalitet, og hvordan dette skal prioriteres oppklart. Og veldig lenge, helt tilbake til riksadvokat Tor Aksel Busch, som jo er æresmedlem i Norsk Narkotikapolitiforening, så ga han på et tidspunkt, og det er 20 år siden, beskjed om at liksom, vi skal ikke løpe rundt og jage det ordet man brukte den gang, liksom, slitne narkomane. Vi har kommet et stykke unna å bruke av den type begreper. Jeg pleier å si mennesker med rusproblemer. Det viser seg, det er ganske mye forskning på hvordan de omtaler folk, og ganske mye å si hvordan de blir behandlet. Men likevel da, så har politiet fortsatt å ta brukere, og så har det ført til at på et tidspunkt så ble brukersaker, narkotikabrukersaker, tatt ut av den offisielle statistikken, fordi man ville ikke at politiet skulle bruke disse enkle sakene til å booste oppklaringsprosenten sin. Ja. Men likevel så har dette vært utrolig seit at politiet har prioritert narkotika, og da ikke bare, sånn, en ting er du kan forstå den historisk at når narkotika ble sett på samfunnstrussel nummer én, så var det høyt prioritert, særlig å ta liksom, bakmennene? Ja, liksom. Jeg har en kompis da, som har jobbet i politiet lenge, og som er statsadvokat, og han sa liksom, vi har aldri tatt noen bakmenn. Aldri. De sitter i Albania et eller annet sted. Altså, de er utlandet et eller annet trygt sted, der de har betalt lokalt politi. Det nærmeste vi kommer en bakmann i Norge er vel Kappelen. Ja, skal du si det. Når vi tar en eller annen fyr med, i en lastebil på grensa, så er det liksom, det er jo det er bare små, det er bønder liksom i narkotikasjakkspillet. Vi tar jo aldri dronninga. Det gjør vi ikke. Nei. Og Kappel, han springer. Han skal bruke sjakk-terminologien. Han var så langt nede i systemet. Ja, jeg tenker sånn. Jeg har ikke peiling. Nei, mitt inntrykk er sånn, de store narkotikapengene på toppen. Liksom, det er ikke, vi hører jo ikke ofte om de sakene der du har tatt liksom, han som styrte hele det europeiske nettverket. Det skjer en sjelden gang. Ja. At man tar folk ganske høyt opp, og at man har vi hadde den der Enro-kryptchat-saken, et eller annet. Ikke det? Altså der de har, politiet greide å hacke seg inn på et sånt nettverk av krypterte telefoner. Og der de tok folk ganske høyt opp i systemet, og det skjer fra tid til annen. Men i Norge har vi liksom, Kappelen er den største bakmannssaken. Mm. Så vi tar jo små, men du kan jo se liksom at, den der, at smuggling og omsetningsleddet har vært prioritert den gangen man trodde at det var helt nødvendig for at ikke samfunnet skulle gå i stykker. Ja. Men i dag så vet vi jo bedre. Og sånn, ta cannabis liksom. Hvor lenge har du solgt cannabis over disk i Amsterdam nå? Det er 50 år. Mm. Det går ganske bra med Nederland, sånn, i det store og det hele. Det er ikke fullt. Folk ligger ikke på gata i rus. Bare, Nederland er jo et moderne, europeisk, liberalt demokrati, der det går stort sett ganske bra, og som får til mye bra. Og cannabis er ikke liksom knekket det nederlandske samfunnet på en måte. Men vi kan sikkert hoppe inn på narkotika når det måtte passe seg, for det kommer sikkert tilbake igjen her. Men vi hadde jo en fin liten, sånn, liten løype vi la opp i forkant her, så vi la oss hoppe tilbake til det her med, som vi kanskje ikke snakket helt ut, nemlig det her med når politifolk gjør feil eller bryter reglene, så får det som oftest, har vi erfart, kanskje mest gjennom samferdselsprosjekter og også politikerflauser, at det er sjelden eller aldri noen konsekvenser for de som jobber i gjerne offentlige systemer, og det gjelder også i politiet, hvor jeg vil tro at det er dusinvis med årsaker til at kanskje politifolk og etater beskytter hverandre, rett og slett fra en slags tillitslojalitetsperspektiv, som er forståelig, at man må kunne stole på hverandre og ikke tyste på hverandre internt, men også at det handler om omdømme. Ser vi jo overalt i samfunnet at omdømme er jo blitt en sånn kapital som trumfer nesten alt. Så det var liksom sånn der, bare litt sånn tanker om det at for det var det innover at det sjelden får konsekvenser for politifolk som bryter reglene. Ja, nei, for det var jo, hvis vi var tilbake, det var den hjemmelsdiskusjonen. Og disse
narkotikasakene som var oppe for høyesterett, og der høyesterett sier at ja, men i Norge så fører vi de ulovlige bevisene. Det var en ulovlig ansaking, men vi føler bevis likevel. Så det at politiet bryter reglene får ingen konsekvens for adgangen til å straffe folk. Der er vi jo, skiller vi oss fundamentalt fra USA. Hvis politiet hadde funnet narkotika ved en ulovlig ransaking, så hadde beviset blitt underkjent, og så hadde det hadde ikke blitt noen sak, for det hadde ikke noen bevis. Mm. Men i Norge så er vi jo den der at vi ønsker ikke at drapsmenn skal gå fri på grunn av en teknisk feil hos politiet, og derfor har vi en grunnregel om at ulovlig bevis blir ført. Og det har vi selv i små saker, liksom, sånn, selv i sånne små, sånn, du sjekker lommene til en fyr uten å ha lov til det, og så finner du en liten harsklopp, så ender det med at han får straff. Og det har Høyesterett sagt at nei, i Norge så har vi en sånn regel at vi driver ikke politiopplæring gjennom å la folk slippe unna når de har bevis for at de har gjort straffbare handlinger. Okay. Sånn at det får ingen konsekvenser for oppklaring av sakene på den ene siden, og så tenker man at ja, i stedet for så er det tanken at vi skal drive disiplinær reaksjoner mot politifolk i Norge og si at ja, hvis politiet gjør noe feil så må det få en eller annen, det må jo få en eller annen konsekvens. Og så viser det seg at vi har jo heller ikke det i Norge, stort sett. Fordi det skjer jo, altså, igjen nå skal jeg være nyansert. Spesialenheten henlegger 97% av saker mot politifolk. Men, det tallet høres fryktelig høyt ut, men det er helt åpenbart at det er masse anmeldelser av politifolk som er ugrunna, usaklige, og som skal henlegges. Så det er ikke sånn at liksom, at dette er helt skandale, og at de tallene i seg selv er et sånt bevis på at spesialenheten henlegger alt for mye. Mm. For jeg tenker sånn, det er ikke noen tvil om at det er en del som anmelder politiet uten at man har noe godt grunnlag for det. Så man skal ikke se seg blind på det, at 97% av sakene henlegges. Men hvis vi ser på de siste årene av debatten rundt spesialenheten, så har det vært ganske mange saker i media der alle er enige om at politiet gjør noe galt, og det er spesialenheten stort sett konkluderer med at dette var ulovlig. Men må man si at men det er ikke kvalifisert klanderverdig nok til at vi åpner straffesak. Mm. Så man sier her er loven brutt, men ingen blir straffet. Det er veldig, veldig vanlig. Og så er det sånn at det også er ikke nødvendigvis hakkende galt. Fordi hvis enhver ulovlighet fra politiet skulle lede til at noen ble straffet, så ville jo politifolk blitt veldig redde for å gjøre jobben sin. Ja. Du mener at dette er lov, så viser det seg at du tråkker litt feil, og så får du straff. Og så, hvis du blir straffet som politimann, så kan du risikere å miste jobben, fordi det er et vandelskrav. Det er basically sånn lærere har det nå, da. Ja, men nei, ikke satt på spissen, da. Altså, det er jo ja, så når du fratas, skal vi si, mye av den feilratioen av ting som alle gjør, så blir det også at du blir mer forsiktig og ja, konservativ, og hvor mange liksom, politifolk skal du sparke eller omplassere før liksom, det blir helt kaos i rekken også, da. Så det er jo et vippepunkt der. Ja, samtidig så tenker jeg sånn, ja, så vil du ikke heller ha politifolk som bevisst hele tiden beveger seg på grensen. Fordi det er noen som sier sånn, da er vi tilbake til ransakingssakene, ja, det er så vanskelig, liksom, fordi reglene er litt sånn, ja, vi skal jo egentlig ikke, hvis det er tegnet at det er rusavhengig, så skal vi ikke gjøre noen ting. Du har lov til å ransake lommet, liksom. Hvis du og jeg hadde stått utenfor her og sett helt wasted rusa ut, så kunne nok politiet sjekke lommene våre, hvis vi hadde noen narkotika på kroppen. Så ta på, eller ja, gå ned i? Ja, gå ned i. Riksadvokaten har sagt at ved skjellig grunn til mistanke om narkotikabruk, okay, så er skånsom personransaking i orden. Mm. Sånn, og da typisk sånn, du klekker folk naken på gata, men du kan kikke i lommene deres og sekken deres, kanskje. Hva er skånsom, da? Over panser, er det hvis du nei, det betyr sånn forsiktig overfladisk sjekk, typisk sånn lommer. Mm. Du begynner ikke å rote i undertøyet til folk. Nei. Det er ikke skånsomt. Nei. Men sånn, det betyr at liksom, den enkle liksom, sjekken, den kan du gjøre, men ikke noe mer. Men hvis det er tegn på at det er rusavhengig, skal man ikke gjøre det heller, for der har Høyesterett sagt at de skal ikke straffes, og det er ikke hensiktsmessig. Og så sier politiet noen ganger at ja, men dette er så vanskelig, disse nye retningslinjer. Altså, det er veldig lett at du ikke skal ransake noens hus. Mm. Det er veldig lett at du ikke har lov til å sjekke noens mobil, fordi disse tingene er uforholdsmessige, og det har Riksadvokaten sagt at det har du ikke lov til. Men så er det, ja, det må være skånsomt, en personransaking, og så skal det ikke være tegn på at det er rusavhengig, for da skal du uansett la de være. Så sier de at ja, dette er vanskelig, liksom. Vanskelige avgjørelser de må gjøre i felten. Og da tenker jeg litt sånn, ja, men hvis du er usikker, så la være da. Og sånn, det er snakk om liksom,
det er et foreleggsforhold. Mm. Veldig lav strafframme, eller nå er jeg stort sett sender med påtaleunnlatelse, første andre gangen du blir tatt med små mengder narkotika. Det er litt sånn, ja, det er et lite alvorlig forhold. Så hvis politiet er usikker, så bør de bare la saken gå. Det er ikke noen stor skade for samfunnet hvis de gjør det. Og der er litt sånn, vi ønsker jo egentlig å ha en regulering som gjør at politiet holder seg innenfor loven, og at de ikke pusher grensene i grensesonen. Og det jeg bekymrer meg litt for nå, da, er at vi havner i en situasjon hvor politiet ikke bare kan pushe grensen, men der de egentlig kan gå ganske langt over, uten å trenge å bekymre seg for at det får konsekvenser. Ja. Og det er egentlig spesialenheten for veldig mye kritikk. Etter min mening. Men hva er spesialenheten i politiet? Hva er det de gjør? Ja, spesialenheten for politisaker, det er en egen enhet som skal etterforske lovbrudd av politifolk i tjenesten. Mm. Fordi før så var det en del av politiet, så hadde man gjerne en egen enhet. Nå er det utenfor politiets budsjetter og... Ja, man tok det ut og direkte underlagt justisdepartementet, fordi det har alltid vært mye kritikk. Det er litt sånn, når det er amerikanske filmer, liksom, det er internal affairs, eller hva de kaller det, liksom, sånn, det er politifolk som etterforsker politifolk. Og så har det alltid vært en frykt for at det skal være nettopp denne interne lojaliteten, at det skal veldig mye til før politifolk da møter konsekvenser. Sånn at for å styrke tilliten til politiet, så laget man spesialenheten utenfor politiet, som da skulle etterforske, være uavhengig etterforske politifolk. Lederen for den spesialenheten, det er Terje Nybø, og han er politi. Mm. Så det er liksom sånn, ja, så lager du en enhet, og så setter du en tidligere Delta. Han er jo... Hva vil jeg si? At det er sånn uttrykkings... Delta er liksom SWAT. Altså, Delta er beredskapstroppen. Riktig. Så da setter du en sånn klassisk... jeg kjenner ikke Terje Nybø. Jeg har ikke grunnlag for å si at han ikke er en flink fyr og kan det han driver med. Men altså, han er jo den klassiske liksom, operative mannen med våpen. Mm. Og så har han gjort karriere, har gått derfra og blitt politimester. Han var politimester her faktisk, Asker og Bærum. Ok. Hvis jeg ikke husker feil, jeg mener det. Og så har han blitt sjef i spesialenheten. Men han har en veldig sånn, du løfter noe ut for at det skal være uavhengig, og så besetter du det med politifolk. Og så tenker jeg at, ja... Du må nok ha en del etterforskningskompetanse i en spesialenhet som du ikke uten videre får uten å være politi. Men da kanskje juristene og lederne ikke burde være folk med politibakgrunn. Da er det ikke kommet så mye lenger. Men vi har da en, i prinsippet, uavhengig spesialenhet som da etterforsker politiet. Men der det er veldig, veldig mye politifolk. De fleste er politifolk, har politibakgrunn og kjenner etaten og har en forståelse. Og det som er da, i mine øyne er at spesialenheten har en vanskelig rolle. Det er helt klart. Fordi det er mange anmeldelser mot politiet som er i grunnen. Og så er det andre at de få gangene spesialenheten faktisk velger å ta ut tiltale, så blir folk frikjent ganske ofte. Vi hadde en sak nå, jeg vet ikke om du har fått med deg, det var sånn, på Sørlandet så var det en politiansatt som hadde anmeldt vaskehjelpen sin for tyveri. Okay. Det var ganske mye støy i det, og da, mens folk flest hadde kanskje ikke liksom gjort det, så hadde de slått til og ransaket og sjekket det, så det var full utrykning. En politimann som hadde anmeldt vaskehjelpen, for det var savnet noe hjemme, var full fart. Så viste det seg at de fant ingenting, og så tror jeg disse tingene dukket opp et annet sted. Det var helt klart at vaskehjelpen var uskyldig. Mm. Og man hadde liksom satt i gang full rulle, og man hadde ikke fulgt reglene. Det var en ulovlig ransaking, det hadde ikke liksom, ja. Men skulle ikke prioriteres. Det var helt klart at fordi det var en politimann som hadde sagt at vaskehjelpen min stjeler fra meg, så hadde det ført til full rulle. Og så da tok spesialenheten ut tiltale, for det vi har kallet grov tjenestefeil. Og det var litt, det glemte jeg å si i sted, at vi har en regel da, hvor lovbrudd i seg selv, fordi politifolk som synes det er krevende, en forskjell mellom legalisering og avkriminalisering, å si at lovbrudd i politiet, det er avkriminalisert. Mm. Det er ikke straffbart å bryte straffeprosessloven, for eksempel. Men hvis det er veldig grove brudd, i gamle dager så heter det grov uforstand i tjenesten. I dag så kaller vi det tjenestefeil, men det er klart at det er en høy terskel. Fordi politifolk blir ikke straffet for lovbrudd, men der det er liksom grovt nok, så kan du få straff. Gjelder det sivilt også, altså hvis du banker opp noen folk på gata på fylla av politimannen? Det er som en del av tjenesten, ja. Det er tjenestefeil, det er under utøvelse av tjeneste. Så hvis du for eksempel da bruker vold under tjenesten, det kan vi kanskje komme tilbake til, for der har jeg noen gode eksempler, så
hvis du overskrider grensen for maktutøvelse i tjenesten som politimann, så vil det være, da vil det være krevet sånn, da vil det være en sånn skade, det må være grovt nok hvis du skal straffes for tjenestefeil. Og igjen, det sånn, ja, de skal jo, av og til så må de gripe inn med makt, liksom, og vi ønsker jo gjerne at de da skal beskytte og gjøre ting riktig, men hvis enhver overskridelse hadde ført til straff, så hadde det kanskje vært problematisk, for politiet kanskje ikke brukt nødvendig makt. Da. Jeg vet ikke om du husker, i Bergen, da Sian hadde demonstrasjon, så greide jo noen å få tak i han der Thorsen, eller noe til, og slå han ned, og det var masse bilder av en blodig fyr. Og, ja, stemmer det, ja. Sånn at det har jo ofte også konsekvenser hvis politiet er redd for å bruke makt, da kan jo ting eskalere. Men i tjenesten så er det sånn at politiet har en høyere terskel for å bli straffet. Og i den saken, da, på Sørlandet, så sa først tingretten at de sa, dette er over alle grenser, og så dømte de, og så ble de frikjent i lagmannsretten. Ja, og vi har noen andre, vi har liksom en del sånne saker, sånn, når jeg ser på spesialenhetens saker, tenker jeg sånn, hvorfor i alle dager ble ikke dette en sak? Vi hjalp elevorganisasjonen å anmelde en sånn hundeaksjon på en skole i Førde en gang, som var helt åpenbart ulovlig. Så det var sånn, alt var feil. Og så ble saken henlagt da, med begrunnelse om at ja, de hadde nok hatt med seg hund på skolen og skulle demonstrere den, men at den markerte på enkelte elever, det var et uheld. Det var aldri meningen. Jeg bare sånn... Sånne avgjørelser får man, liksom. Mm. Og så hadde vi den... Men vi hadde saker... Det var en sak i Dagbladet hvor de hadde video av noen som sparket en... Hvor politifolk sparket en fyr som satt på knærne på bakken. Ok. Som ble... Den tror jeg ble henlagt. Så den der Snapchat-saken, som kanskje mange husker der, hvor det var noen som hadde tatt en video av en politimann som ransaket en ung gutt på åpen gate. Han måtte kle seg naken når de var i bokseren, og der ble det tatt ut tiltale. Mm. Og der ble de frikjent. Sånn at selv i de sakene der spesialheten tar ut tiltale, som jo etter min mening er alt for sjelden, så ender det litt for ofte med at de blir frikjent i domstolen, og da sitter jo spesialenheten i en litt sånn vanskelig skvis, da, ved at det er en forventning fra befolkningen om at de skal ta ut tiltale når politifolk tråkker ordentlig over streken. Mm. Samtidig så viser det seg at vi har domstoler som ganske ofte frikjenner disse politifolka. Hva sier du egentlig her sånn mellom linjene? Er det da A, ikke dykkende opp folk som jobber i spesialenheten som greier å få dette her helt igjennom, eller er det en domstoler da, som bevisst favoriserer politifolk? Ja, nå er det vi inne på noe, for nå kommer det til det jeg mener er liksom den store totalproblemet med norsk politi og oppfølging av ulovlige handlinger av norsk politi. Og det er jo dels at i utgangspunktet så er spesialenheten besatt med alt for mye politifolk, som jeg mener sannsynligvis gjør at de er for tilbakeholdende med å ta ut tiltaler. Så er det neste at, hvor tror du dommerne våre kommer fra? De kommer fra politiet. Veldig mange norske dommere har politibakgrunn. Huh. Det er jo ganske spesielt i Norge. Altså, i veldig mange land så har man jo straffedomstoler og forvaltningsdomstoler. I Norge så har vi jo det vi kaller generalistdomstoler, domstoler til alle typer saker. Men det er mange straffesaker, og effektivitet er viktig når man ansetter folk, og det viser seg at veldig mange sånn, politiadvokatbakgrunn havner også i domstolene. Mm. Og det tenker jeg er et problem at vi har såpass mange i domstolene som har forståelse for politiet, så har vi generelt høy tillit, vi har i hvert fall hatt det, men det er fortsatt høy tillit til norsk politi, men høy tillit til befolkningen, så vi har meddommere, tror jeg, også, som er litt tilbakeholdende med å straffe dem med politifolk i enkeltsaker. Så det er sånn, litt som når man snakker om systemisk rasisme. Det er ikke enkeltpersoner som nødvendigvis vil vondt, men vi har skrudd sammen et system der det er vanskelig, og alt for vanskelig, å få politifolk straffedømt for de grove overtrampene. Og det er jeg opptatt av, det synes jeg er dumt, og det er et problem, og jeg tror at vi trenger både en reform av spesialenheten, der vi slutter å ha så veldig mange, vi bør ikke ha mer politifolk enn nødvendig i spesialenheten. Men hvis problemet også ligger da i domstolene, så vil jo ikke en verdens beste spesialenhet vil jo ikke ha så mye større gjennomslagskraft, eller? Nei, så vi bør ikke ansette like mye folk med politibakgrunn heller i domstolen. For det,
tenker sånn, hvis jeg forteller deg, ja, veldig mange av dommerne våre har politibakgrunn, så tenker du liksom, ja, er ikke det et rettssikkerhetsproblem da? Mm. Altså, de har jo sett, de ser på en måte kriminalitetsverden fra ja. Politiet sin side. Mm. Og det fører jo til sånn, en del av de andre tingene som jeg mener er veldig sånn, tydelige tillitsproblemer om dagen. Da. Ta, jeg vet ikke om du husker Kamelen-saken. Kamelen hadde jo vist finger til politiet angivelig under en konsert i Kristiansand. Mm. Og det er jo sinnssykt nok at det å vise fingeren til politiet er straffbart. Er det ikke nok vitner til at man kan stadfeste det om det ble gjort eller ikke? Ja, de var ikke interessert. Hvem var ikke interessert? Politiet og domstolen. Oh, altså, i tingretten så sa politibetjentene at Kamelen så på oss, vi fikk øyekontakt, og så viste han fingeren til oss. Ok. Og så ble han dømt for det. Han ble dømt, ja, ok. Ja, i tingretten. Ja. Ja, han ble frikjent i lagmannsretten, men altså, i tingretten, det var nok for domstolen. Altså, kravet for at det skal bli straffet er jo at det er bevist utover enhver hjemlig tvil. Ja. Kamelen sa, jeg så ikke politifolka. Jeg viste ikke finger til de. Han sa vel fuck politi, sånn var det. Ja. Han sa fuck politi, og han sa, det er jo en del av mitt show. Mm. Men de sa, han så rett på oss, og sa fuck politi. Det var til oss. Altså, alle som står på en scene vet jo, nå skal jeg ikke gå inn og forsvare Kamel på noen som helst måte, men altså, alle som står på en scene vet jo, det er jævlig mye lys der. Ja. Det er ikke så veldig lett å... Han crowdsurfa, så han hadde vært ute i publikum. Okay. Men uansett, da, sånn der, vise fingeren, ja, ja. Til hvilken som helst autoritet, om det så er kongen da, er det straffbart? Det er helt sykt at det er det i Norge. Er det det? Fingeren? Ja, altså en kulturell, eller, gammel greie der. Høyesterett har sagt at det å vise fingeren alene som en sånn mishagsytring til at politiet i det hele tatt er til stede, det er ikke straffbart. Sånn at hvis du vil være, hvis du er litt sånn, det, hvis man forklarer seg riktig og sier at jeg vil bare liksom, jeg viste fingeren fordi jeg mente at her politiet måtte bare dra sin vei, de hadde ingenting her å gjøre, så er det ikke straffbart. Men vi har veldig mange dommer der folk blir dømt for å vise fingeren fordi man legger til liksom, det er en form for kontekst som sier at ja, ok, men det, her var det noe mer. Eller noen sto liksom foran politibilen og gjorde det flere ganger og sånn. Mm. Og det som er helt drøyt i norsk rettspraksis er jo at det skal nærmest ingenting til før du blir dømt for å forulempe politiet. Det var en advokat i Bergen som, hadde da, som skulle inn i en straffesak og som hadde taushetsbelagte papirer i en veske, og det var ganske høy sikkerhetsnivå på den saken. Og så nekter hun å åpne veska for politifolka, sier nei, jeg har dokumenter her som dere ikke skal se. Mm. Og så insisterer de på å få se veska, og så sier hun liksom, så kaller hun de, ifølge politifolka, så kalte hun dem for tullinger. Hun sier selv at dette er tullete, er det hun sier at hun sa, men politifolka sier, nei, hun sa at vi var tullinger. Det ble hun dømt for. Semantikk da. Ja. Og folk blir dømt for å kalle politiet idioter, liksom, for å forulempe dem. Og det er en bestemmelse som beskytter offentlige tjenestemenn. Altså, det er jo ingen, ser de sakene her, det er jo alltid politifolk som anmelder. Hvis du kaller barnevernet for idioter i en opphetet situasjon, så anmelder ikke de deg. Andre offentlige etater, de anmelder deg ikke når du er i en stresset situasjon og kommer med en mishagsytring. Politiet, de anmelder konsekvent sånne småsaker med mishagsytringer og skjellsord, sånn de burde bare snu det andre kinnet til. Og det tenker jeg er et tillitsproblem. Men er det også, kan man også, hvis man prøver å tenke litt motsatt, er det også for å sette statuere eksempler da, at du skal altså, vi har et mykt politivesen her i Norge, men et sted, her går grensa folkens, bare ikke, bare tenk dere litt om så her, vis oss litt respekt her. Ja, jeg tenker at sånn, det er en gammel liksom, er respekt noe du får, eller er det noe du har, altså må ikke du fortjene respekt, og hvis du anmelder en advokat som blir litt oppjaget fordi hun kaller deg for tulling, tenker jeg sånn, da har det ingenting i politiet å gjøre. Men forulempende? Jeg måtte bare google det, for det er jo trenge seg innpå og plage, mener ordboka her. Det er jo, det er veldig frist, sikkert hvis du beviste fingeren til, da, så er det sånn, det var veldig forulempende for meg at det skjedde, men det er jo, det misforstår man jo, altså, da er det forskjell mellom forulempe og fornærme. Ja. For det er jo en fornærmelse først og fremst, men hvis du forulemper og står for en politibil, og kjører opp fylla sånn her, så stopper du jo, liksom, du går inn i på en måte skiftet og jobben deres, og gjør det vanskeligere for de å gjøre det de skal gjøre, men altså...
Den, altså den, jeg fortalte om, du må si, han som gikk forbi kaffebrenneriet på Fornebu S her, der jeg satt i en telefon og bare gikk, han kjørte en slow fuck you i, gjennom vinduet der i 10 sekunder, mens han gikk videre. Det det sykeste jeg har vært med på i hele år. Og det var fornærmende, ikke spesielt forulempende, men det var fornærmende, men ok. Jeg tror nok at han, i den forulempepolitiet, så betyr det nok at, at det tilstrekkelig at de føler seg liksom plaga eller ubehagelig. Det føles ubehagelig for politifolk. De skal på en måte ikke møte ubehag når de utfører en tjeneste som er viktig for samfunnet. Ja. Det er tanken. Sånn at politiet skal slippe liksom å føle at den jobben de gjør blir vanskeliggjort, og at det er kjipt å gå på jobb fordi de får så mye mishagsytringer etter seg. Mm. Men altså, de møter jo folk i krise, de legger folk i jern, de tar det inn i bil, altså tenker sånn, hvis de sier liksom, jævla idioter, liksom, skal du anmelde det for deg? Skal det liksom være straffbart der du føler en situasjon du føler du blir håndtert alt for hardt? Altså, det er sånn hårsårhet. Dette har jo faktisk denne ytringsfrihetskommisjonen, var en av de tingene de tok opp da. Mm. Konkret at terskelen for å bli straffet for mishagsytringer til politiet var alt for høy. Mm. Og det synes jeg det er riktig, og det er jo med på, tenker jeg, sånn, det totale bildet. Nå er jo dette uncut, så vi snakker jo veldig mye om veldig mangt, men det totale bildet av tillitsproblemer i politiet, så bygger dette opp som en del av det. Mm. At man ikke straffer politifolk når det er galt, at politifolk har et sånt ekstremt vern som gjør at folk blir straffet dem for å kalle de idioter, at de driver med denne rolleblandingen hvor vi ikke helt vet hvem som er politi og hvem som er en privat forening, mm. at politiet til stadighet liksom blir tatt i å lyve. Jeg vet ikke om jeg fikk med en sak, han som døde nå, var det i Ålesund? Det var for Sunnmørsposten som hadde sagt at det oppstod et basketak, og så hadde man omkommet nå, det var en uke siden eller noe. Mm. Og så hadde politiet liksom tatt kontakt med Sunnmørsposten og sa, det var ikke noe basketak. Det var ikke noe, og så dukket det opp en video. Det var åpenbart et basketak, ikke sant? Aha. Og da, ja nei, de beklaget, de hadde, sant? Sånn, de lyver frem til de får videobevis på det motsatte. Og da er det liksom, ja, det er litt det samme, vi hadde en sak på Kontraskjæret som var i tilknytning til en Sian-demonstrasjon. Der en ung kvinne ble lagt i bakken, brakk noen ribbein. Mm-hmm. Og politifolk har sagt at ja, men de hadde dannet sånn kringvern rundt en person. Politiet ville ha tak i en person, og folk har stilt seg i veien. Så ser man video, og det er ikke det som skjer. Hun står der og roper til politiet, og hun skriker, det er åpenbart litt sinna. Og så ganske, altså, det er ikke noe stor og skummel dame vi snakker om. Og så kommer det en politimann, og så slenger han henne ganske brutalt i bakken. Og så blir hun anmeldt for vold mot offentlig tjenestemann. Sånn, når jeg har sett på videoen, så tenker jeg bare i alle dager, sånn, hva skjer her? Og så blir hun frikjent i retten, og så da skriver da domstolen at ut fra videoen så er det liksom dette unødvendig og overdreven maktbruk, og at det politibetjentene forklarer i retten, det stemmer ikke med det som står på videoen. Og da tenker jeg sånn, ja, det å forklare seg falskt i retten er en ganske alvorlig straffbar handling. Mm. Men jeg har ikke hørt at det har fått noen konsekvenser ettertid, eller at det er etterforskning eller noe som helst. Og det er sånn, jeg vet tilbake til min generelle bekymring, at politiet slipper unna med alt for mye. Mm. Og at vi i tillegg har en sånn, nå sier jo politiets fellesforbund at politifolk anbefales ikke å varsle. Fordi det er en intern justis. Så vi har fått en politi hvor det er en sånn, det er den gamle amerikanske, vi snakker om blue code of silence, politifolk dekker hverandre. Mm. Og man anbefales ikke å varsle, man anbefales ikke å ta ut problemer, man må innrette seg, fordi politiet har en sånn kultur der du skal inn og ut ned, der man er kolleger, der man skal være lojale. Det er en veldig skummel sak da, tenk hvis det var sånn at når politifolk trådte over streken, og kanskje ikke gjorde noe straffbart, fikk beskjed av kollegaene sine at du, det der er ikke greit. Mm. Tenk hvor mye som den type internjustis kunne betydd. Hatt et politi hvor folk har sagt at det du gjorde nå, det er ikke innenfor. Mm. Voksne politifolk som ga hverandre korrigeringer, ja, sa at sånn, vi kan ikke gjøre sånn. Og selv om det ikke da ble straffbart og spesialenhet og domstol, jeg tenker at
det är lite där då. Den där kulturen I politiet på att vi backar varandra, vi stöttar varandra och det är fint på alla arbetsplatser, men det borde också innebära och säga för att en kollega som tråkar över streken. Mm. Och så är det det stora problemet som ligger runt då med att politifolk inte blir tilltalt, att man helst ikke vil sladre på en kollega, at når man kommer I domstolen, så blir han trodd nesten uansett hva man sier. Fordi, og så sitter det da folk med politibakgrunn I domstolen som tror på deg. Altså det litt sånn, var en fyr I Finnmark som faktisk ble straffedømt for å vise fingeren til politiet da. Han har anket til lagmannsretten da. Det viste seg at han har vist, har ikke gjort noe med å vise fingeren, og så har de en litt sånn, de nevner ikke den høyesterettsdommen en gang, som sier at det å vise fingeren I seg selv ikke nok, det må være noe mer til. Og så sjekket jeg, så viser jeg at dommeren, han var tidligere politiadvokat I det distriktet som hadde tatt ut tiltalet for denne fingeren, ikke sant? Han hadde vært politiadvokat mesteparten av karrieren sin I Finnmark politidistrikt, men det var Østre Finnmark eller Indre eller et eller annet. Og så var han havnet som dommer da, I denne I domstolen her, og så dømte han fyren som hadde vist fingeren til ekskollegene sine. Mm. Det en del sånne strukturelle forhold ja. I Norge som bekymrer meg, om totalen på at vi ikke har noen god måte å sette ned foten og få politikulturen til å bli endret. Fordi det som politimesteren I Oslo, Beate Gangsås, skrev til politidirektoratet I forbindelse med seriøsakene, det for lite fokus på hjemmel, det for lite fokus på hvor grensene går for hva politiet har lovlig adgang til å gjøre, og når de først bryter den, så får det nesten aldri konsekvenser. Mm. Og det jo noe med, politiet veldig opptatt av straff og prevensjon, ja. Men når det kommer til hva politiet gjør, så det en måte nesten ingen rammer, ingen grenser. De kan gjøre nesten hva som helst, uten at det får konsekvenser. Noen sier liksom, ja, men dette ulovlig, og de gjorde jo feil, så må jeg si at ja, hva har du tenkt å gjøre med? Så anmeldte jeg spesialenheten. Altså, jeg har en meme som jeg bruker på Twitter, sånn to politifolk som ler, hva skal de gjøre med jenta mi? Anmelde til spesialenheten kanskje, og så ser du at de liksom ler godt. Men det jo å avslutte karrieren sin internt også på mange måter, vil jeg tro. Det jo å liksom gå til det skrittet. Ja, politiforbundet anbefaler ingen av sine medlemmer å varsle, så det bør helst ikke si fra heller. Internt. Så vi har skrudd sammen et system der politifolk kan gjøre veldig, veldig mye og gå langt utover de lovlige rammene uten at det får noen konsekvenser fordi de som blir utsatt for det. Og det ser vi jo nå I disse ransakingssakene, at bevisene blir ført, de får straff, de får ikke noe særlig... de får ikke noe særlig godvilje for at de ble utsatt, sier domstolen. Ja, nå har vi konstatert at det en menneskerettighetskrenkelse her, og det på en måte reparasjon. Altså menneskerettighetene dine ble brutt, men nå sier vi I dommen at menneskerettighetene ble brutt, og da vi på en måte, da vi gjort vårt. Da har du fått det svart på hvitt, da har du ikke noe å klage på. nå det jo en utredning da, at vi skal få en sånn egen bestemmelse om erstatning for menneskerettighetsbrudd. Fordi I dag får du ingen økonomisk kompensasjon sånn I utgangspunktet. Du har ikke noen krav på det. Mm. Det menneskerettighetene dine blir brutt. Det sier noe om liksom, hvor vi da. Og politiet, liksom, I de sakene sier de ja, men ja, greit. Politiet krenket menneskerettighetene dine, men du hadde noe harsj på deg. Og det beviset fører vi, og det blir straff på deg. Også fordi politiet brøt menneskerettighetene dine, så skal du I hvert fall få et papir på at de har brutt menneskerettighetene dine. Hilsen Norsk Høyesterett. Mm. Da føler man seg jo virkelig varetatt, gjennom ikke det. Og da, men får man bøter og sånt også, eller det? Kan man velge mellom betinget eller ubetinget og bøter, hvis man blir tatt med sånn liten dose på narkotika? Jeg tror dagens praksis at du får påtaleunnlatelse I starten, som gir, I praksis mest en sånn klaps på lanken. Mm. Men det kan jo få betydning for, altså det kommer jo på politiattest og andre ting da, så får du kanskje ikke trene barna dine når du skal være fotballtrener, fordi du ble tatt for å røyke hasj. Mm. Så det har en del konsekvenser, og kanskje etter hvert så får du et forelegg, men hvis du blir tatt flere ganger, da jo folk med dette for at de mister lappen og andre ting, det vel sånn. Bota I seg selv ikke så stor da, men det andre konsekvenser, fordi narkotika har liksom vært så, politiet har ønsket å bruke mest mulig virkemidler mot narkotika, fordi de har oppfattet det som et veldig stort samfunnsproblem. Og derfor bruker de alle mulige andre ting for å straffe hardere. For folk flest som blir tatt med narkotika ikke redde for bota. Mm. Hvis det litt sånn folk kjører litt for fort og kjører på rødt lys, og så det man redd for prikkene. sånn. Mm. Altså,
Jeg har blitt utrolig lovlig de årene, så jeg ligger jo krysskontroll på fartsgrensen. Fy faen, ja, men de der bøtene nå jo faen meg blitt så sinnssykt høye. Nå det jo de justert opp igjen da. Ja, men veldig mange, så jeg jo, i hvert fall da jeg var yngre, så var det sånn, ja, du kjørte liksom 10 over. Ja. Eller sånn maks 20 over, og så er det sånn, du visste hvor lappengrensen gikk, ikke sant? Mm. Og så kom prikkene, så blir folk sånn, ok, nå har jeg 4 prikker, så nå må jeg ro meg ned. Ja. Det er ofte ikke bota i seg selv som er det aller skummeleste, men det er de andre konsekvensene. Sånn har det vært med narkotika, at politiet har brukt måtte, alle virkemidler de har hatt tilgjengelig. Ikke bare brukt, men misbrukt. Sånn, hvis du ble tatt for det, så tok de førekortet ditt også. Ikke nødvendigvis fordi det var en trafikkfare, men liksom, for å skremme folk fra det. Yes. Ja, og så kanskje varslet barnevernet. Sånn. Det er jo ingen som ville tatt barna til folk som drikker 2 glass rødvin hver lørdag. Mm. Men hvis du tok deg en joint hver lørdag, så risikerte du i hvert fall, det ble sendt en bekymringsmelding til barnevernet. Jeg vet ikke, jeg tror nok at barnevernet er litt mer jevnt over, litt mer nøkter enn at de drar i gang veldig store tiltak på hasjrøyking alene. Men altså, det finnes en rettsak om en sånn barnefordeling. Skulle du si det? Mellom 2 personer, hvor mor røyket hasj i frihelgene sine. Mm. Altså de helgene hun ikke hadde ungene, så roet hun seg ned med en joint. Ja. Og så sier det domstolen, etter at far hadde oppdaget dette og krevet full omsorg for barna, at jo da, det var jo ikke til skade for ungene, men i og med at hun røyket hasj, så var det en risiko for at de kunne få politiet på døra med rassia, det kunne være veldig traumatisk for ungene, så ga de ungene til far. Sånn ruspanikken i Norge, jeg kjenner nesten ingen grenser. Sånn, det kan være belastende for barna, så vi lar barna ikke se mor. Ja. det er for det er ikke så spesielt belastende. Ja, de bytta vel hovedomsorgspersonen, så hun fikk jo fortsatt vanlig samvær. Ja, okay, men og da kommer vi tilbake til en av de andre, alltid dra noen tråd tilbake. Ja, vi er tilbake til norsk politi og har hatt en helt sånn ekstrem prioritering av rus. Som jo har skyldes at vi har hatt denne private organisasjonen, som det sier i hvert fall dette utvalget som satt ned rolleforståelseutvalget, at de har fått en alt for stor innflytelse på politiet, en privat organisasjon som ikke nok består av mye politifolk, ikke bare, men mye. Mm. Men at de har på en måte blitt en etat i etaten, som da har gjort at norsk politi har ransaket i strid med regelverket i stor utstrekning, og de sier at dette har vært opplæring i hvilke verkemidler man skal bruke, som er strid med straffeprosessloven. Mm. Og politiet har da betalt denne private organisasjonen for å drive opplæring, da doping blant annet ble gjort straffbart i sånn 2014-15. Og det har også ført til, altså, de har vært involvert i hele saker. Min inngang egentlig til Norsk Narkotikapolitiforening var da jeg oppdaget at jeg ble involvert da de arresterte 2 forskere, eller de arresterte en kvinnelig norsk forsker som holdt appell på marihuana-marsjen i Oslo i 2015, fordi de mente hun så ruset ut. Okay. Rene rusprøver. Ja, det er. Ja, ransaket huset hennes, tok barna og barnevernsvakten. De fant en bitteliten dose fleinsopp som tilhørte mannen hennes. Og lederen, han som besluttet liksom, pågripelse, urinprøvetaking, ransaking, det var lederen for Norsk Narkotikapolitiforening, sin Osloforening, som i dag er topplederen, Jan-Erik Bresil. Mm. Han var den som styrte den. Og det er litt sånn, ja, der har du faktisk en etat i etaten som ender med at folk som ytrer seg i en demonstrasjon blir pågrepet på glattcelle, barna deres blir tatt en natt av barnevernet, og da tenker jeg sånn, ja, da får du fort den effekten at folk blir redde for å delta i den offentlige debatten. Jeg vet ikke om du husker Hege Grostad-saken, da hun ble gravid. Hun er jo en kjent norsk rusdebattant. Ble gravid, så fikk hun helsevesenet på døren med krav om urinprøver, og at hvis ikke hun avgav det, så ble hun tvangsinnlagt, fordi politiet, noen i politiet med medlemskap i Narkotikapolitiforeningen, hadde tipset helsevesenet om at hun ruset seg. Hun var en rusdebattant, så de mente at her burde man følge med. Ja. Så hun fikk trussel om tvangsinnlegging, fordi hun hadde vært aktiv i rusdebatten. Yes. Og der har vi altså sånn, det er der hvor liksom politiet har kommet mest ut, aller skjevest ut da. Og nå har vi jo fått en hardt slående rapport, som sier at det er et ytringsfrihetsproblem, at det er misbruk av offentlige midler, for de har jo betalt,
politifolk har fått fri i arbeidstiden for å kurse andre politifolk, og så har man betalt den private foreningen for den tjenesten, i stedet for å si at ja, du er god på doping, ja. Og du er ansatt i politiet, ja, da kan du kurse andre politifolk i arbeidstiden, selvfølgelig. Mm. Altså, hvis jeg holder et kurs for mine kolleger om et eller annet, så gjør jeg ikke det via min private forening og får fri arbeidstiden med lønn, og så betaler staten private foreningen i tillegg. Mm. Det er misbruk av offentlige midler. Ja. Det har de drevet med. Ok. Og i tillegg så er det jo liksom, du ser det jo igjen, vet ikke om du så den der plakatsaken da forrige uke? Ja, hvor det? En eksadvokat i Oslo som hengte opp sånne plakater av to av ledere og nestledere i Norsk Narkotikapolitiforening. Ja, stemmer det. Og ettersøkt han ene for å utgi seg for å være politi. Det er veldig morsomt. Og han andre har han da ettersøkt for å spre masse narkotika på gata, fordi politiet i sin tid ble jo av... I den sultsaken så kom det ganske skjevt ut. De har satt 50 kilo hasj og ganske mye MDMA ut på gata i Oslo i et forsøk på å avsløre noen bakmenn. Og det endte jo at disse bakmennene ble frikjent for det var en ulovlig politiprovokasjon. Entrapment. Altså, ja. Mm. Og så han har hengt opp disse plakater og liksom etterlyst dem for disse forholdene. Han ene for å utgi seg for å være politi, den rolleblandingen. Og den andre for å ha satt masse narkotika på gata. For det er ganske paradoksalt at politiet som er de politiet som er mest opptatt av narkotika, det latt masse narkotika komme på gata bare fordi de skulle ta noen bakmenn. Okay. Det endte jo med at åpenbart liksom, politiske ytringer av satirisk karakter, ja. Det endte med at en statsadvokat, fordi dette var folk tilknyttet Oslo, så hadde det vært en statsadvokat i Hedmark som var settestatsadvokat som hadde tatt beslutninger om å ta ut tiltale for plagsom opptreden. Akkurat. Noen hensynsløs opptreden, sånn stalking som vi snakket om i sted. Mm. Hun var jo NNPF-medlem, så hele saken ble avvist fra tingretten. Og da ser du også sånn, den totale inntrykket er at de begrenser ytringsfriheten på rusfeltet ganske mye. Det er ikke rart det er mange anonyme debattanter på Twitter i rusdebattene, når man ser hvordan politiet har gått etter meningsmotstandere. Hvordan har de gått etter deg, ja? Nei, jeg tror ikke at de er så veldig interessert i meg, fordi det lar meg ikke skremme så lett. Mm. Og jeg har personlig har jeg veldig få grunner til å klage på politiet. Jeg har møtt dem i debatt, og de er stort sett hyggelige og skikkelige når jeg møter dem i debatt. Så for min egen del så har jeg aldri opplevd noe ubehagelig som følge av mitt rusengasjement. Men andre har jo det, og det er nok en chilling-effekt. Det er nok vanskeligere liksom, og veldig litt taktisk å skulle plage meg for mitt rusengasjement. Jeg er en ganske offentlig person, og jeg er ganske god på jussen, så det har jeg ikke. Men andre har da opplevd ganske grove krenkelser, som følge av at politiet bryter loven, og går ut over de fullmaktene de har, og da stort sett fordi de har engasjert seg i rusdebatten. Mm. Og det er liksom den totale rammen her, da, gjør jo. Hvis jeg legger til, disse bøtesoningssakene som er nylig, der politiet ulovlig har innkalt folk til soning av bøter. Og som du sa i sted, man kan ikke velge mellom å sitte i fengsel eller betale bot. Hvis du får en bot på 10 000 kroner og subsidiert 2 uker fengsel, så kan ikke du bare la være å betale boten og ha den i fengsel. Statens innkrevingssentral kommer og trekker de pengene av lønnen din. Ok. Sorry, du kan ikke velge. Du kan ikke si, da går jeg heller en uke i fengsel. Mm. Skjer ikke. Men folk som ikke har penger, sånn at statens innkrevingssentral ikke greier å få tak i pengene. Det er jo derfor vi har subsidiær soning, for at ikke liksom, folk skal slippe unna bare fordi de er fattige. Mm. I stedet for, så har vi en ordning med gjeldsfengsel, hva er det? Ja. Det er folk som er fattige og som ikke greier å betale bøtene sine, ender med å gå i fengsel, fordi vi andre betaler en liten økonomisk sum for. Og det skjønte politikerne våre på et tidspunkt, at det er ikke så veldig gunstig, at vi hiver fattige folk i fengsel, mens rike folk betaler en bot på 10 000. Så man lagde en regel som sa at det var bare der det var allmenne hensyn, der folk ikke kunne betale. Nei, det var der de ikke ville betale. Så der man mente at de egentlig kunne betale, men at de lot være. Mm. Eller at det var veldig andre sterke hensyn som gjør at de måtte zone. De gjorde sånn at det skulle ikke være automatikk i at de måtte zone i fengsel, fordi de ikke greide å betale boten. Men så fortsatte politiet å bare innkalle folk til zoning rutinemessig. Og det skal egentlig besluttes av en jurist, og det gjorde det heller ikke. Og det går jo stort sett utover folk som ruser seg. Ja. Sånn, narkotikabøter. Mm. For de skal ikke i fengsel. Det er litt av greia med at fordi du blir tatt med noe heroin, og du er rusavhengig og ikke har midler til å betale bota, så skal ikke du ende opp i fengsel for det. Det var litt sånn, Arbeiderpartiet satt og sa på debatten, ingen sitter i fengsel i Norge for narkotikabruk. De sitter hevdevis i fengsel. Gjør det da? Ja, de har gjort det på bøtesoning. Mm.
som også koster samfunnet mye penger også. Ja. Så altså, totalen her jo egentlig sånn på rusfeltet, politi helt ute av kontroll og uten styring. Og det der jeg sier at det jo fordi de har latt en privat forening påvirke så ekstremt mye av politiets retning. Og det har vært så mange som har vært medlem. Mm. Og det å ha vært medlem der har på en måte vært viktig for å gjøre karriere i politiet. Men vi har fått sånn etat i etaten, så det utrolig spesielt. Og rolleforståelsesutvalget sin rapport jo ekstremt kritisk. Mm. Og det bygger opp det sånn totalbildet, der jeg tenker at det kanskje et godt tidspunkt nå å sette seg ned for politikere. Jeg har ikke så mye tro på det, men virkelig sett på liksom, hva kan vi gjøre nå for å styrke tilliten til norsk politi, hvilke lovendringer, organisatoriske endringer, hvilke ting må vi gjøre, ta grep for at norsk politi kan bli liksom enda mye bedre. For i dag, så, vi er jo heldige, vi har et politi som er mye bedre enn hva folk, altså, folk stort sett rundt omkring i verden er redde for politiet, med god grunn. Og vi har, i Norge, så er vi heldige. Sånn, vi lever i et godt land, og vi har et politi som stort sett, mindre har et rusproblem, så går det stort sett bra. Og politiet gjør stort sett som de skal, og når jeg sitter her og drar sak på sak, hvor politiet dummer seg ut eller gjør feil, eller ikke blir straffet, så sier jeg, men stort sett så er norsk politi ganske bra. Vi er heldige. Ja. Men det betyr ikke at det ikke er veldig mye å gå på. Dette er jo også en, både en podcast og samtalen, og deg som person som er engasjert i dette her, er jo hvordan alle ting i samfunnet blir bedre på sikt, at det er stressfaktorer der som pusher på og stresser med at disse tingene her kan bli bedre. Og uten de så, jeg tenkte også at folk er jo veldig tjent med, for eksempel at spesialenhetene er så godt rustet og så independent, altså uavhengig som overhovedet mulig, rett og slett for å være en stressfaktor overfor alle systemer burde jo ha det. Altså, systemer med mennesker i som ikke har noen stressfaktor utenfra, som altså, passer på eller som kan korrigere og at det er konsekvenser, det er systemer som får lov til å holde på i skjul, og som blir korrumperte, og som smuldrer opp og ja, rett og slett finner de verste siden av maktsjuke folk gjerne. Ja, og det tenker jeg nå at sånn, dette varslerombudet i politiet, som har vært mye diskutert det siste, er jo et viktig skritt. Altså, vi trenger en eller annen form for måte for politifolk å si fra på internt om ting som ikke er bra, og så trenger vi en reform av spesialenheten, og så trenger vi å se på hvordan vi utnevner dommere. Jeg tror ikke vi får gjort alt dette, men i hvert fall dette varslingsombudet tror jeg kommer på plass om ikke så alt for lenge. Og så har vi jo et stort fokus på politiet nå, og denne rolleblandingen. Det tror jeg kommer til å bedre seg. Og så tenker jeg at vi har en vidt den debatten om å skille politi og påtalemyndighet. Det handler jo om at i dag så sitter jo sant, juristen som treffer beslutninger, Sjorhaven jurist, han som sitter på politikammeret, er en del av politiet, og omgås de samme folka. Sånn, det er sånn du ser på amerikanske tv-serier, de skal ha en ransaking, så da må de finne en dommer. Sant? De kommer til dommeren på kvelden og må ha signatur på ransakingsbeslutningen. Ikke sant? I Norge så er det jo det, for første så er det ulovlig i stor utstrekning bare foretatt ransakingen uten å sjekke med noen. Og nå har Riksadvokaten sagt at nei, stopp en hal. Dere skal ringe juristen, med mindre det haster så mye at dere ikke har anledning til å ringe juristen. Mm. Nå er de sannsynligvis blitt flinkere til å ringe juristen etter å ha fått masse tilbakemelding på masse tyn på at dette ikke går, og det må dere gjøre. Men selv da så ringer de bare en kollega. Ikke sant? De sitter i den samme kantina. De møtes på det samme julebordet. Og det, jeg tror at vi når et punkt der, i hvert fall politijuristene, fagforeningen for politijuristene, og han som i dag han er vel leder for juristforbundet sentralt, Bromander, Sverre Bromander. Han har veldig lenge vært en forkjemper for at vi skal dele politi og påtalemyndighet. Man sier at noen ganger er det effektivt at politiet og juristen i politiet jobber tett sammen, og at juristen gjerne er etterforskningsleder og sier liksom, vi gjør sånn og sånn, og så utfører politiet det. Men det er et stort rettssikkerhetsproblem, at der kan det bli såpass tett, og det tenker jeg er sånn typisk på rusfeltet. Hvordan kan politiet i liksom så lang tid ha drevet en ulovlig praksis? Jo, for da kommer det en eller annen jurist inn som har noen tanker om hvordan ting skal være, men jeg er en typisk sånn ung, har noen års erfaring, møter 20 år eldre politifolk som sier at vi skal ha sånn, og vi skal gjøre det, og så, ja, men er det lov da? Ja, sånn har vi alltid gjort det. Du kan spørre den eldre juristen, så sier den eldre juristen, ja, sånn har vi alltid gjort det. Ja. Og når denne andre unge juristen blir nedlig juristen, så er sånn har vi alltid gjort det. Altså, ikke sant? Du blir, i stedet for at du kommer inn der og setter grenser, så blir du sosialisert inn i en kultur.
det er dette er lov, og dette har vært praksis, og dette har vi alltid gjort, og du kan ikke sette ned foten for det, men hvis du løfter påtalen ut av politiet, og sier at her er vi skott, de sitter på hvert sitt hus, de har hver sin kantine, en måte, de har en mer sånn tydelig, objektiv rolle, så tror jeg at det vil være gunstig for at de beslutningene er juridisk riktigere. Mm. Og det er en diskusjon som, som er gående, og som jeg håper at vi i hvert fall får gjort noe med. Sånn, intern varsling, skille av politi og påtale, er ting som er realistisk å få til på kort tid. Jeg tror det er ikke så realistisk å få noen særlig reformer av spesialenheten. Til det, det virker ikke som om det er en prioritert politisk sak på noen punkt. Og jeg tror vi er enda lenger unna å ha færre ekspolitifolk som dommere. Mm. Ok, men det var en veldig bra oppsummering av av rettssystemet, politiet og påtalemyndighet. Det var, tror jeg, veldig interessant. Og det er jo, hvis det skjer noe nytt der, så er det veldig interessant å følge utviklingen av det også. Men dette her er vel som, litt som en eller annen forklarte NRK til meg, bare sånn, Wolfgang, så endringer i NRK, eller sånn store etater, er se på det som et cruiseskip, ikke sant? Altså, det tar fryktelig lang tid å snu det cruiseskipet, men når det første cruiseskipet får snudd, da, da er det jævla mye kraft i det, men noen ganger så gidder ikke å snu det cruiseskipet, da blir det bare seil videre. Men altså, jeg tror vi har, altså, noen ganger så fremst det, altså, kanskje for noen som veldig destruktiv og negativ, men jeg er litt sånn, jeg tror faktisk at altså, høy tillit til politiet er viktig. Mm. Gode samfunn der man har høy tillit til politiet vil føre til at kriminalitet blir oppklart, fordi man forklarer seg til politiet, man hjelper politiet. Hvis politiet spør liksom, hvor løp han, så peker du der hvor han løp. Ja. Et samfunn uten tillit, hvor løp han? Der du vet at politiet er korrupte jævler og du ikke stoler på dem, så peker du andre veien, ikke sant? Mm. Sånn, for et veldig enkelt bilde. Sånn at tillit til politiet vil gjøre det lettere for de å løse oppgavene sine, og vil gjøre det, stort sett samfunnet bedre, og bidra til å redusere kriminalitet, og særlig liksom utsatt ungdom og sånn. Hvis jeg har tillit til politiet, så kan politiet komme langt. Hvis de ikke har tillit til det, så er det veldig vanskelig for politiet å få gjort noe som helst. Mm. Så det er bra med høy tillit til politiet, men jeg tror vi har hatt godt av nå har en periode med veldig mange saker der politiet har vist at de ikke fortjener den tilliten. Altså, det er ikke sånn at vi ikke skal stole på politiet i det hele tatt, at alt gjør er feil, men det har vist seg at politiet har, ikke, har en høyere tillit enn det vi egentlig burde ha til det. Mm. Det tror jeg er sunt, for det kan skape en sånn selvransakelse og prosesser, sånn som dette rolleforståelseutvalget, og at vi kanskje får noen organisatoriske endringer, at ting skjer litt etter litt, og at politiet også, som Beate Gangås sa, eller skrev dette brevet, at sånn, vi må ha mer fokus i politiet på hjemmel, på grensene for vår kompetanse. Og det er litt sånn, det skjer jo feil i ransakingssaker i narkotikafeltet fortsatt, men mye færre. Mm. Altså, det er blitt mye bedre. Og det er jo sånn at i det minste, størstedelen av politiet prøver å innrette seg og akseptere at her har vi fått krav, her har vi fått en påpekning av at det vi har gjort ikke har vært riktig, og ikke har vært bra, og så prøver de å tilpasse seg. Så det er jo, vi har jo ikke liksom en sånn korrupt, rotten politietat som bare er opptatt av sine egne mål og sine egne interesser. Men til en viss grad, jeg kan ikke si korrupt på lufta, men jeg mener ikke det heller, altså. Til en viss grad så har narkotikadelen i politiet fått være, fått lov til over tid å undergrave liksom de store målene og undergrave liksom politiets virksomhet fordi de har hatt den etaten i etatet. Mm. Så narkotika har fått alt for stor plass, og man har brukt alt for strenge virkemidler. Det tror jeg vi får satt en strek for med dette rolleforståelseutvalget og den rapporten som har kommet nå. Tror du skulle si denne podcasten her? Ja, så store tanker har jeg ikke om meg selv. Men altså, jeg tror det er sunt det, for politiet å kjenne litt på at nå er tilliten redusert, nå må de gjøre en innsats for å jobbe seg opp, og da kommer vi til et siste punkt som jeg har lyst til å ta opp, som er veldig viktig, og det er jo pressen. Ja, det var det jeg tenkte, vi tar et par minutter om det, for politiets forhold til pressen. Det er bare å si at det har jo hatt Ellen, vært her inne for lenge, lenge siden, snakket om det her, og han brukte det ordet, noe som også irriterte han over lengre tid, denne symbiosen mellom politiet og pressen, som kanskje ikke vi vanlige folk ser så mye til, men, eller ser samspillet av, eller skjønner konturen av, men advokater, jurister, politifolk, altså dette her, dette er et kjent triangelspill som mange må forholde seg til i straffesaker, som jeg vil fortelle litt om. Ja, for grunnproblemet er jo at i veldig mange felt i samfunnet så har vi innsynsrett. Mm.
Og pressen har innsyn, og pressen kan skrive kritisk, men ikke straffesaker. Det kommer etter hvert på plan, men man har ikke krav på innsyn i sakens dokumenter, man har ikke innsyn i bøteforhold. Altså, sånn vel, journalistene, for å skrive gode saker, så er de avhengig av lekkasjer fra politiet. Og det skaper jo en sånn... Det fint ord på det, lekkasjer, akkurat som det lekker fra en takrenner. Altså det, lekkasje. Det burde egentlig være et annet ord enn lekkasjer, for det er jo en bevisst... Ja, politiet gir ting til journalistene. Ja. Og det kan være, selvfølgelig, med de beste hensikter, å si at de gir informasjon som alle, som de tenker at dette, denne informasjonen bør ut, og denne bør alle ha, og det er helt legitimt. Og i noen tilfeller så kan man jo tenke seg at det er styrte lekkasjer for å påvirke saker. Altså, men journalisten har vært avhengig av å få informasjon fra politiet, fordi veldig mye av sakens dokumenter og det andre rundt saken er unntatt offentlighet. Vi fikk faktisk en ganske kontroversiell utredning nå for ikke så lenge siden, det var i fjor, av en kollega av meg som heter Ragnar Aarli, som er professor på juridisk fakultet i Universitetet Bergen, som er altså, min kollega, og som foreslo at det skulle gis mye større innsyn i straffesaker. Nettopp fordi politiet får et sånn avhengighetsforhold til pressen. Da har jeg også kollegaer som jeg har stor respekt for, og som er dyktige, som mener noe annet. Jeg vet blant annet at Katrine Holter, som driver den podcasten Rett og slett. Jeg vet ikke om jeg får lov til å reklamere for andre podcaster på din podcast. Det er noe av det beste jeg vet, at podcaster, backpodcaster, litt sånn som politiet holder på. Katrine, det har vi lært av det beste. Hun har en fantastisk podcast om JUS, Rett og slett, som er veldig bra både for jurister og veldig mange som ikke er jurister, og som sier at de har lært veldig mye av den. Og hun er jo bakgrunnen som forsvarer, er nå på politihøyskolen, og var veldig kritisk da den kom ut, fordi hun mente at det kunne liksom, altså hun var opptatt av de tiltalte sitt personvern. Det er ofte vanskelig, ikke sant, den der balansen mellom personvern og offentlighet. Så der er det mange, den er kontroversiell, og det er mange ulike meninger. Men litt av problemet da er at fordi så mye informasjon er unntatt pressen, så får politiet en veldig makt til å måtte gi pressen den informasjonen de ønsker å gi dem. Ja. Og det gjør at hvis da pressen er vanskelig og er kritisk og skriver stygt om politiet, så kan man jo risikere at liksom, politiinformantene, kontaktene man har i politiet, ikke blir like interessert i å snakke. Det tenker jeg er et kjempeproblem. Og vi ser jo også, hvis vi tar denne rolleforståelsesutvalgsrapporten, så er det et vedlegg, det er en historiker på politihøyskolen som har gått gjennom liksom, hvordan politiet bruker pressen i narkotikasaker. Ja. Og har liksom virkelig... trøkker til, altså, og sier liksom sånn, her er det bare, her er det et mønster. Politiet er liksom bekymret for narkotika, og da er det alltid medlemmer av Norsk Narkotikapolitiforening egentlig, snakker om at de er bekymret, at her er den økningen i narkotikabruk, og så kommer da NNPF holde et folkemøte, og så får de etterpå en reportasje om bekymrete foreldre som endelig har liksom fått åpent øynene av politifolka, og så viser det seg jo som regel at det finnes ikke noen statistikk som underbygger, altså ungdatatallene for eksempel, viser ofte helt andre ting enn det politiet sier. Sånn kokaineksplosjon, jeg tullet mye med, sånn Sandefjord videregående skole, lurer på hvor de faller pengene dine, det må snø kokain der. Sånn som vi alle de oppslagene vi fikk i en periode. Men det gjør at sånn, politiet både påvirker pressen, planter historier, og altså, vi har jo en kritisk press i Norge, og det er ikke sånn at pressen ikke skriver kritisk om politiet, men det skaper en viss avhengighet da, mellom journalister og pressen. Og jeg tenker sånn personlig, så tenker jeg at det ikke, jeg tror ikke det er tilfeldig at den avisen i Norge, som har hatt minst kritisk journalistikk mot politiet i disse russakene, det er VG. Minst kritisk, ja, det er VG. Det er veldig lite om sånne kritiske russaker i VG, og der, de er en av få aviser som ikke på lederplass har gått inn for rusreform og skrevet store kritiske meningsytringer om liksom problematikken med Norsk Narkotikapolitiforening og samrør i politiet. Det er jo, VG er jo kjent som den avisen som har best kilder i politiet, ikke sant? Jeg tenker sånn, det kan hende at noen vil si at jeg er overkant konspiratorisk, men jeg har i hvert fall gjort med den observasjonen at det synes å være en sammenheng mellom gode politikontakter og evnen til å skrive godt og kritisk om politiet. Så der er det, på en måte, der har vi en viktig debatt i årene fremover om hvor mye innsyn pressen skal ha i straffesaker, og det er nok, tror jeg, mest på årlig siden, at det må vi utvide, og vi må gi bedre tilgang, sånn at... politiet ikke får den makten over pressen som de har i mange straffesaker i dag.
Det tror jeg er veldig viktig. Og det ser også på, dette kan vi bare se over på pressens forhold til politikere. Og det her bunner jo alt ned i sånn som politikere og også etater, som på politiet også, hvor verdifulle de er informasjonsmessig for mediene. Altså det er snudd på et tidspunkt at man ser at man kan bygge omdømme, bygge saker, bruke pressen på en helt annen måte enn man gjorde før, hvor man ble sånn at pressen stod der klar for liksom å slakte det i hver setting. Men nå er det rett og slett det her med, det handler om for mediene, så handler det så mye om å få adgang og fortrolighet med disse viktige personene, og det gjelder også idrettsutøvere, ikke sant? Det er ikke noe annerledes der, altså det er masse mektige idrettstopper, idrettsstjerner. Hvis det er en sportsjournalist som jobber i TV2 eller VG eller sånt, så får ikke de huset adgang til den Premier League-proffen, for de hadde en greie for 10 år siden hvor de kranglet om et eller annet, og, da er liksom, og det her adgangsnivået tromfer jo da enhver liksom kritisk sak, fordi så sånn vi pandemien også, altså bare sånn det viktigste var å få Nakstad sine oppdateringer, og er du liksom, kom du innenfor å kunne få Gullvåg og Nakstad sine kommentarer på tekstmelding, så ble jo redaksjonssjefen jævlig fornøyd med deg. Men det åpner ikke for at du bare kan slakte Nakstad eller Gullvåg i neste sak, for da sletter du nummeret ditt fra den listen der. Det er faktisk, jeg må nevne noe helt annet siden vi er en køtt her. Altså sånn, det er verdens beste idrettssport, altså sportsjournalistikk redaksjon, tenker jeg, er det lille norske fotballbladet Josimar. Ja, ja, ja. Så det viser jo hvor mye rom det er for å gjøre kritisk journalistikk. Men altså, jeg tror ikke de har god tilgang på Ole Gunnar Solskjær og Jim Solbakken. Jeg tror jeg er litt slapp der, altså. For fotballforbundet der. Men altså, ikke sant, ekstremt mange banebrytende, viktige saker som de kan ta, fordi de har ikke noen rettigheter, de er ikke avhengig av å snakke med stjernene etter kampen. Ja. Så den der, at vi har en fri, kritisk presse er jo så viktig. Mm. Og særlig liksom, for å sette et kritisk søkelys på politiet og maktmisbruk. Og politiet har en veldig uheldig rolle innimot. Jeg tror det er veldig tette bånd mellom en god del journalister og politifolk. Definitivt, altså, jeg tror det er så mange ting det er det på. Så lenge det er maktpersoner og det er viktig stoff, og en viktig adgang, en viktig tilgang, så kommer det alltid til å være en sånn symbiose der som melden. Ja. Og der har vi denne Sunnmørsposten-saken som bare er et par uker gammel, hvor da avisa hadde vitner som sa at det var basketak. Politiet ringer operasjonssjefen, eller jeg vet ikke akkurat hva som stilling er, men han som er ansvarlig for dette, ringer da avisa og sier at det er feil det dere har trykket, det var ikke noe basketak. Mm. Og avisen sletter og beklager, og så kommer det en video som viser liksom to politifolk med hjelp av en sivil, det var helst et spinnvilt, som skal liksom få kontroll på denne fyren, da, som krabbet ut i en gate i t-skjorte og shorts, så vi vet enda ikke dødsårsaken. Han var allerede blodig, så skal ikke prøve her i podcasten å foreløpig liksom legge ansvaret for dødsfallet på politiet, men det fremstår jo helt vilt at ikke de bare ventet på helsepersonell, liksom. Og så at nei, vi måtte få kontroll på situasjonen, fordi han trengte åpenbart hjelp, og så ender det om at han dør. Ja. Altså, og da har da politiet underveis da, sagt at nei, det var ikke noe basketak. Mhm. Og så måtte du innrømme det når videoen kom. Men det er sånn... Ja. Ja, men jeg er jo fristet til å si at hvor ligger egentlig problemet her? Det er å si, ok, politiet burde ikke ha dette forholdet til pressen og så videre. Politiker burde ikke ha det. Jeg vil snu litt på det at dette her er... Disse relasjonene, disse symbiosen, er pressen og mediefolk og journalister sitt eget skapeverk. Da, rett og slett måten de tidligere pusher og intervjuobjekter til å forsnakke seg gjennom å liksom ta ut ting av kontekst, som jo politikere lærte en gang på 90-2000-tallet, ok, at vi driller kommunikasjonsfolk og hele den pakka der, og det journalisten igjen får bestillingen for er en høy produksjon, mange saker, klikkvennlige ting, ta ting ut av kontekst, putter i overskrifter, skylder på desken, og det er sånn klassisk, altså hvis jeg intervjuer deg, og så nevner du et eller annet med noe privat de siste 5 minuttene, så sender jeg saken til de som skal sette dette på NRK.no eller noe sånt, da. Så velger de sin egen overskrift, og journalisten har ingenting med det å gjøre, og det er sånn klassisk ting som pressen som driver med, og det inviterer da også at pressen gjør seg da så avhengig
av disse maktpersonene og tilgangen og adgangen til disse rommene og mixzoner og presseintervjuer gjør da at vi at pressen svikter jo sin jobb her. Og det vel kanskje jeg vil si at politiet, politikere, idrettsutøvere, de utnytter jo de kanalene de kan for å fremme sitt arbeid og sine meninger og det de mener det beste for å oppnå resultatene de vil. Så dette jo et åpenbart, i mitt hode, et presseproblem at det blitt sånn. Men vi har også et rettslig rammeverk, det lovgivningen rundt. Fasiliterer, altså gjør at det blir problematisk, fordi pressen har i utgangspunktet ikke nok tilgang til opplysninger, samtidig de blir litt sånn på politiets nåde, og så har vi også kanskje en kultur i politiet, hvor man egentlig lekker ting, det ikke lov å drive og lekke ting til pressen, uten videre. Men, vi må bruke et nytt verb, altså, ja. Å lekke, det er jo gjerne en lekkasje. Teisetspliktsbrudd? Ja, det er jo også, men lekkasje er jo ingen som vil ha lekkasje i huset sitt. Altså, det er jo det hele begrepet lekkasje. Det er noe som går ut av systemet, så vi må fikse en lekkasje. Man må lage ikke en lekkasje. Ja, men vi har i hvert fall et rammeverk i dag som gjør at både politiet og pressen ser seg tjent med å ha tett kontakt. Mm. På et felt hvor vi egentlig burde sørget for at politiet ikke hadde noen stor interesse av å prøve å manipulere pressen, og pressen ikke hadde en stor interesse i å holde seg inne med politifolk. Mm. For det er liksom pressen sin rolle skal jo være å kontrollere, særlig politiet er en av de viktigste etatene for pressen å kontrollere. Du har hatt en presse som passet på pressen, som var sånn der, en presse som bare, nå har TV2 og politiet samarbeidet, bare se på dette her, kritikkverdig, vi har intervjuet journalisten og politifolka. Hva er det som foregår her? Det er altså doktorgradstittelen til hun som presenterte denne rapporten, og Ragnar Åhli, er hvem skal vokte vokterne? Jeg liker det, Watchmen. Det er rett inn i superheltuniverset. Vi trenger noen Watchmen i presseverden. Ja. Nå har vi det. Har vi kanskje, er det Medie 24, eller? Ja, det er en viss... Jeg vet ikke om det er hva slags ville det er for aviser til å skrive om andre medier som tråkker skjevt. Men altså, norsk presse er jo, jeg har jo utgangspunktet, sånn, stort sett et godt inntrykk av norsk presse. Jeg har mye med journalister å gjøre, og opplever de som ryddige og interesserte, og ute etter å lage gode saker og få fakta på bordet. Mm. Det er jo sånn råtne epler overalt. Da kan jeg si at politiet er jevnt over bra folk som ønsker å gjøre godt, og det er noen råtne epler som ødelegger veldig for mange andre, men så der er det i hvert fall viktig at vi ikke har regler som gir dårlige insentiver, og det er jo det jeg mener her på det vi har snakket om i pressen nå, men også, vi har en del rammeverk for politiet som gir dårlige insentiver, som gjør at folk ikke trenger å ta reglene ordentlig på alvor, og som gjør at det er for lett å slippe unna med ting, og der man ender med at ja, jo, dette var ulovlig, og dette må vi skjerpe oss på, her må vi ha en prosess, og så læringspunkter, kaller man det, og så går man videre, og så fortsetter man ofte mye som før, ikke sant? Mm. Og jeg mener ikke at vi liksom skal begynne i sånn voldsomt stor utstrekning og straffe politifolk som gjør unnskyldelige feil. Men de grove feilene, der jeg tenker sånn, her må du vite bedre. Da må vi på et eller annet tidspunkt si at sånn kan vi ikke ha det. Det må få en eller annen konsekvens, og det trenger nødvendigvis alltid heller være straff. Fordi det kan godt hende at det holder at du blir degradert, liksom, eller får en skriftlig advarsel, og at hvis du gjør dette 3 ganger, så mister du jobben. Mm. Det trenger alltid liksom være store statens straffehånd som kommer deisende, men at vi har et disiplinærsystem, at vi har en måte å fange opp feil, lære av feilene, hindre at de skjer igjen, og ha gode insentiver for at man ikke skal gjøre feil. Det er en mangelvare, tenker jeg, i politiet i dag. Ja. Hva er noen bonusordninger, da? Sånn, hvis du unngår for mange interne spesialenheter på prikker, så mister du bonusen. Ingen ulovlige ransakering-saker i år, da blir det bonus på hele tiden. Ja, altså, gullerøtter er jo allment anerkjent som bedre enn pisk. Ja, vi må kanskje beifisere politiet noen hakk her med noen bonusordninger, er det kanskje det som må til. Men jeg kom til å tenke på, det er ikke så lenge siden du var her sist, for de som har tunet på podcasten her siste halvåret og oppdaget det her, så har du kanskje ikke hørt den første episoden vi gjorde, episode 290, da snakker vi om, da har vi 3 timers kritisk gjennomgang av den norske koronahåndteringen fra 2020-2022.
Så den verdt å få med seg. Hvis dere ikke fikk nok av den episoden her, så det bare å kaste seg over 3 timer med koronahåndtering. Så der sitter vi og skravler og koser oss der også. Men det litt... Det var veldig hyggelig. Dette helt supert. Jeg synes jeg lærer masse av det. Og jeg tror altså de som hører på synes det her superinteressant og lært veldig mye om innsiden av politiet og fra et justperspektiv. Så det synes jeg, for min egen del, veldig glad vi fikk til det her. Og at jeg gjerne vil ha deg på besøk igjen, selvfølgelig, og snakke andre fanesaker. Kan jeg avslutte med, som at, ja, sånn som det er i dag, så er det aller største er at det er et demokratisk problem. Dette med ytringsfrihet er kanskje det viktigste, og jeg tror, sånn personlig, så tror jeg kanskje at den norske rusreformen, som virkelig var liksom, vi fikk skryt i FN, og det var liksom, det var best practice example, det var liksom virkelig, her gjorde Norge noe nytt og banebrytende i tråd med internasjonal forskning, tror jeg, med dekning i rolleforståelsen rapport, ble stoppet av politiet på falske premisser. Der folk med en bestemt politisk holdning i politiet fikk lov til i norsk offentlighet å representere politiet uten å egentlig være en del av politiet, og fikk stor innvirkning på de politikerne som til syvende og sist stemte ned rusreformen. Men hvis vi kunne lekt litt med tanke med en heads up eller et lite panel her, hvem har vært gøy å ta den her hvis selvfølgelig kom ikke politiet til å ta kontakt med meg. Så dette var en kjempebra podcast. Dette har vi lyst til å diskutere med Hans-Fredrik i en egen episode her. Hvis noen fra politiet har lyst til å gjøre det, så hadde det vært kjempegøy. Men altså, hvem fra politiet eller kunne du tenkt deg liksom, å ta, hvis du skulle tatt den samtalen her inn til en mer debattform da? Jeg kunne tenkt meg politiadvokat Kai Sprutland. Ok. Fordi han er en veldig dyktig jurist. Han er veldig nyansert. Han jobber med dette daglig. Kan mye. Og er en del i media. Så han skrev jo, blant annet hun siterte han i forrige podcasten vår om korona. Ja. Skrev en del om hvordan politiet skulle håndheve koronarestriksjoner. En mann i politiet som jeg har stor respekt for, både faglig og jeg kjenner han ikke, men han virker som en fin fyr. Og som, men som også har innsideperspektivet. Altså han sitter på helt annen erfaring og innsikt og forståelse for politiet og deres jobb enn det jeg gjør. Og samtidig som vi kunne hatt en god diskusjon. Det kunne jeg ikke hatt med Jan-Erik Bresil, tror jeg. Jeg tror også liksom, toget er godt for at jeg kan ha en god diskusjon med Benedikte Bjørnland, selv om jeg gjerne skulle hatt det. Nå har jeg bedt om hennes avgang i snart 3 år. Ja, det er en bra inngang det da. Det starter, det trenger ikke noe alkohol i en episode der, tror jeg. Der er det nok energi fra første sekund. Nei, altså, ellers så er det jo alltid... Jeg har liksom folk som, altså, jeg vet ikke om den store Twitter-politiadvokaten, Hans Wang, som jo er dyktig, har mye innspill, og av og til mener at jeg går alt for langt, og at jeg må være litt mer nyansert, at jeg ikke har nok forståelse for politiets indre mekanismer, men samtidig jeg har en nøktern og juridisk tilnærming, og jeg er helt enig med meg på veldig mange av disse ransaking- og narkotikaspørsmålene. Han har vært morsomt her, men hvis vi skulle hatt en ordentlig debatt liksom, og lært mer, både du og jeg, og fått folk der ute til å lære mer, så tror jeg kanskje at Spurkland hadde vært første valget. Altså hvis noen av nevnte personer skulle bli tipset om den podcasten her, eller faktisk sitter og hører på nå, hei på deg, så jeg har litt sånn filosofi overfor meg selv som jeg har lært når jeg bukker gjester og for å få episoder til å bli bra, og få podcast til å bli bra, så har jeg sluttet å slepe mennesker inn i studio. Jeg har slept noen kjendiser inn her, og noen eksperter, og det har vært helt jævlig og noe kjedelig. Ingen skal selvfølgelig nevnes for det, for at jeg har satt av tid å lage innhold her sammen med meg, men folk... Når du skal til podcaster, så hvis jeg merker at folk bruker mellomfolk, for eksempel assistenter eller sånt, det gidder jeg ikke. Altså folk må ha lyst til å komme, altså ren og skjær lyst til å komme og snakke, diskutere eller lære eller skravle. Så hvis noen av de nevnte personene har lyst til det, å sitte og snakke eller skravle med meg og Hans-Fredrik her, så er jeg helt åpen for det. Det hadde vært veldig morsomt å få til å bygge ut denne podcasten på en litt annen måte. Jeg har jo aldri vært debattleder i denne podcasten før, men så jeg er jo glad i å bare stille dumme spørsmål og sende ordet videre, så det er sikkert for meg at det skulle vært så vanskelig. Så hvis noen av de nevnte mennesker da kunne tenkt seg det, så aldri si aldri. Jeg er åpen for å få til noe sånt. Alright, skal vi avslutte med det aller viktigste og helligste? Skal vi se
her da. Det en låte sponsorpresangen? Ja, ja. Først jeg spør Hans Fredrik når han kommer inn her, så ser han ikke bare dumt på meg og spør, ja, har du på deg Comfy Balls-bokseren din I dag? Han bare, hæ? Så kom jeg på, ja, faen, var det så lenge siden vi gjorde podcast? Det var 6 måneder siden jeg publiserte den, så den ble kanskje spilt inn for 7 måneder siden da. Ja. Og det var rett før Comfy Balls ble sponsor for podcasten her, og alle gjester stikker jo hjem med en Comfy Balls-bokser, så det, og du intet unntak, så dette blir din første da. Du har ikke det med narkolomme? Ja, på boksershorts med narkolomme? Det finnes, jeg har sett at det finnes en Comfy Balls-bokser med lomme. Altså på bokseren. Er det det? Og det det nye trikset, for jeg husker vi snakket om skånsom ransaking. Kan ikke gå i undertøyet. Ah. Så trikset jo å ha narken din I underbuksa. Så, men så en fikk ekstra ikke, lomme I komfy. Det fikk jeg ikke det med lomme på. Jeg har fått med meg at komfy ball skal ha en med lomme, men den utenpå bokseren, men jeg vil egentlig normalt mene at det å ta noen buksa, selv om det lomme utenpå bokseren, og det ikke oppi, så når du begynner å ta folk buksa, så det utenfor skånsomt, så det får man få kjøpe. Siden vi på reklamebiten her, så de som bruker narkotika og skal på festival ha med seg noe, de får kjøpe den comfy balls-varianten med lomme på. Vi sikkert sponsorer en kjempeglad for den pluggen der. Så skal jeg høre med comfy-skaperen Anders etterpå. Du, vi hadde en kjempefin, og vi oppfordret narkomane og sier, nei, narkomane, det var feil. Ja, det må vi ikke si, altså. Ikke sant? Rusbrukere har jeg lært. Rusbrukere riktig terminologi. Ja, I hvert fall de som har problemer, så sier jeg alltid mennesker med rusutfordringer, eller rusproblemer, fordi vi jo alle mennesker. Mm. Og det at du, måtte, jeg jo som alkoholiker, det at du blir problemet ditt, ja. det viser seg at det gir stigma over tid. Mm. Så ikke bare liksom, når noen sier liksom, ja, rusavhengig, eller... Ja, rusmisbruker det veldig nasty ord. Jeg har gått så langt, og der og mener egentlig at det viktig at vi sier mennesker med rusproblemer eller rusutfordringer. Det bare å arrestere det. Det jo, når man sier sånne ting, så det bare system 1 som plumper ut med det første ordet som kommer opp. Så ha meg unnskyldt. For enhver ting jeg sier I podcasten her, så ha meg på forhånd. Jeg finner ikke noe å være litt woke på podcasten din. Ja, herregud. Altså, ikke for woke den podcasten her. Vi tåler litt grann wokeness på slutten etter. Ja. Alright, men du, igjen da, tusen takk for besøket og nok en sterk, fyldig episode. Så jo, takk, det var veldig gøy. Ja, I like måte. Mm. Så vi får se om det blir noen stemning og reaksjon på det her, eller om det blir dødsen stille. Ja, I hvert fall blir solgt masse comfy balls-bokser med lomme. Hvorfor du ta den sommeren her nå? Jeg mister sponsor på deg da. Oi, oi, oi. Ok, snakkes. Yes, ha det godt.